Stortinget sitt møte er lovlig sett. Og presidenten vil nytte høve denne første møtedagen i det nye året til å ønske representantene, medlemmerne fra regjeringen og alle tilsette og andre som har virket sitt knyttet til Stortinget et riktig godt nytt år. Representantene Egil Knudsen, Else May Botten, Hanne Dyveke Søtter, Solfrid Lerbrekk, Kirsti Leirtrø, Lene Westgaard Halle og Elise Bjørnebekk Vågen, som har vært permitterte, har igjen tatt sete. Følgende innkaller bare representanter tar nå sete. For Oslo, Tina Sjagufta Munir Kornmo. For Troms fylke, Regina Aleksandrova. Utenriksminister Ine Eriksen Søreide vil legge fram tre kongelige proposisjoner. Utenriksminister Søreide. President, på vegne av regjeringen har jeg æren av å fremlegge tre kongelige proposisjoner. Endringer i straffeloven og straffeprosessloven, tvungen forsvinning og samtykke til ratifikasjon av FNs internasjonale konvensjon av 20. desember 2006 om beskyttelse mot tvungen forsvinning med forbehold og erklæringer. Endringer i avhendingslova, tryggere bolighandel og endringer i Svalbardloven med mer tilpassning til ny kommunelov. Proposisjonene vil bli ansamme etter reglementet. Representanten Maria Aasen Svensrud vil sette fram et representantforslag. Aasen Svensrud. President, på vegne av representantene Vågslid, Bøhler, Henriksen og Tajik og meg selv, vil jeg fremme dette forslaget om straffegjennomføring i kriminalomsorgen. Forslaget vil bli handsamet etter reglementet. Til handsaming er de sakene som er sett opp på dagsorden nummer 37. Sak 1. Redegjørelse av utenriksministeren og forsvarsministeren om evaluering av Norges deltakelse i operasjonene i Libya i 2011. Utenriksminister Ine M. Eriksen Søreide. Utenriksminister Eriksen Søreide, vær så god. President, takk for anledningen til å gi en redegjørelse om rapporten fra Libya-utvalget som ble lagt frem 13. september i fjor. Utvalgets mandat var å gi en evaluering av norsk deltakelse i Libya-operasjonene i 2011. Rapporten er ment å blant annet danne erfaringsgrunnlag for fremtidige norske bidrag i internasjonale operasjoner og bidra til en mer opplyst offentlig debatt om norsk utenriks- og sikkerhetspolitikk. Det mener jeg, president, at utvalget har lyktes med. Når det gjelder den norske innsatsen når den skal evalueres, må det tas utgangspunkt i situasjonen som den var i 2011. Og med det informasjonsgrunnlaget den daværende Stoltenberg II-regjeringen hadde, i likhet med andre norske aktører på det aktuelle tidspunktet. Det er svært få avgjørelser, president, som er mer krevende for en regjering enn å delta i internasjonale militære operasjoner, og dermed også sende norske soldater ut i potensielt farlige oppdrag. La meg først begynne med situasjonen verdenssamfunnet stod overfor i 2011. Bakgrunnen for Libya-operasjonene og omstendighetene rundt disse var unike på flere måter. Det forelå først og fremst et klart og bredt mandat fra FNs sikkerhetsråd for militær maktbruk etter FN-paktens artikkel 7. At Sikkerhetsrådet greide å komme til enighet uten at Kina eller Russland la ned veto var overraskende for de fleste på det tidspunktet. Sikkerhetsrådet tok denne beslutningen fordi man vurderte det som nødvendig for å beskytte den libyske sivilbefolkningen. Videre hadde den arabiske liga selv bedt om en militær inngripen i Libya, og det forelå støtte fra de fleste land i regionen. En sånn regional støtte tilhører sjeldenhetene og bygde legitimitet rundt Sikkerhetsrådets beslutninger. I tillegg mente nær samtlige av våre allierte at militær maktbruk var nødvendig. Her hjemme hadde vår deltakelse i Libya støtte fra samtlige partier som var representert på Stortinget. Det var altså en meget bred internasjonal støtte til intervensjonen. Og hvorfor var det slik?
Svaret ligger i den klare oppfatningen i mars 2011 om at Gaddafis styrker var på vei til Benghazi, og at det ville bli et blodbad dersom de fikk angripe byen. Det var nødvendig å reagere, og det var bred enighet om at det hastet. Vedtaket om maktbruk for å beskytte sivile kom etter at Sikkerhetsrådet allerede enstemmig hadde vedtatt omfattende sanksjoner mot Gaddafi-regimet i februar, som Gaddafi ignorerte. Enhver bruk av militærmakt reiser dilemmaer. Og uten fasit i hånd om hva slike beslutninger kan føre til, vil det alltid knytte seg usikkerhet til resultatet. I utøvelsen av sitt ansvar for å ivareta internasjonal fred og sikkerhet, står Sikkerhetsrådets medlemmer overfor vanskelige avveininger. Særlig er det krevende å oppnå enighet om vedtak som gjelder militær maktbruk overfor ett av FNs medlemsland. Verdenssamfunnet har ikke et perfekt system for å fatte slike viktige beslutninger, men det er det systemet vi har. Vi har flere eksempler fra historien der manglende inngripen ga katastrofale resultater, som i Srebrenica og Rwanda. Nettopp dette var en viktig historisk lærdom for flere av Sikkerhetsrådets medlemmer da situasjonen i Libya utviklet seg i 2011. Det er viktig å huske at det å ikke handle også er et valg som har konsekvenser. Den rådende oppfatningen i 2011 var at verdenssamfunnet faktisk hadde en sjanse til å forhindre alvorlige overgrep i Benghazi. Det samlet Sikkerhetsrådet seg om, og rådet vedtok sitt mandat. Den daværende norske Stoltenberg-regjeringen beslutning om å delta med jagerfly i Libya-operasjonene var sånn sett en naturlig oppfølging av den norske støtten til Sikkerhetsrådets vedtak. President, jeg mener rapporten på en god måte belyser situasjonen i mars 2011 og beslutningsprosessene knyttet til norsk deltakelse. Regjeringens beslutning om å delta ble tatt svært raskt. Utvalget konkluderer likevel med at de formelle prosessene som ledet frem til beslutningen om å delta med norske styrker oppfylte alle konstitusjonelle krav. Både behandlingen i regjeringen og konsultasjonen med Stortinget er gitt en grundig gjennomgang i rapporten. Utvalget konkluderer også med at Norge i denne saken evnet å, citat, treffe beslutninger hurtig og deployere på svært kort tid, citat, slutt, og at det er, citat, avgjørende å bevare evnen til å handle raskt når situasjonen krever det, citat, slutt. Jeg er enig i den vurderingen. Vår ordning knyttet til norsk deltakelse i internasjonale operasjoner er at Stortinget konsulteres om regjeringens beslutning, men det kreves ikke samtykke fra eller vedtak i Stortinget. Denne ordningen følger også av en klar ansvarsfordeling mellom storting og regjering, som jeg mener er riktig, og som bør ligge fast. Samtidig er det viktig at det gjennomføres reell konsultasjon med Stortinget, og at Stortinget holdes løpende oppdatert. Det er en lang, ubrutt og god praksis at norske regjeringer legger avgjørende vekt på bred støtte i Stortinget i viktige utenriks- og sikkerhetspolitiske spørsmål. Det skaper forutsigbarhet, og det sikrer de lange linjene i Norges utenrikspolitikk. Denne regjeringen har vært opptatt av å videreføre praksisen, blant annet i forbindelse med våre militære bidrag til anti-ISIL-koalisjon. President, utvalget peker på at grunnloven bør revideres for å gi et mer dekkende uttrykk for det som er gjeldende rett og praksis når det gjelder hvilke internasjonale operasjoner norske styrker kan brukes til, og når og hvordan Stortinget skal involveres. Det er naturlig og forståelig at utvalget tar opp dette spørsmålet. Samtidig er det viktig å understreke at utvalget ikke kritiserer dagens konstitusjonelle praksis. Vi har i Norge tradisjon for en viss konservatisme når det gjelder å endre grunnloven. Det gjøres ikke ofte. Men til syvende og sist er det Stortinget som må ta stilling til om det skal foretas eventuelle endringer i grunnloven, og det er i tråd med grunnlovens prosesskrav. President, det er viktig at utvalget bekrefter at Libya-operasjonene hadde solid folkerettslig grunnlag. Både tidligere regjeringer og dagens regjering har ment dette. Rapporten bekrefter at operasjonene ble gjennomført innenfor rammen av mandatet i Sikkerhetsrådets resolusjon 1973 av 17. mars 2011. Rapporten gir etter mitt syn en god og grundig redegjørelse for de sentrale rettslige spørsmålene knyttet til dette folkerettslige grunnlaget for operasjonen i Libya og norsk deltakelse i disse. Utvalget har videre undersøkt hvilke konkrete forpliktelser som forelå etter humanitærretten, og hvorvidt disse var oppfylt av norske styrker under gjennomføringen av operasjonene. Utvalget bekrefter at det norske styrkebidraget etterlevde Norges humanitærrettslige forpliktelser. Jeg noterer meg også utvalgets anbefaling for fremtidige operasjoners del om at regjeringens vurderinger av det juridiske grunnlaget for militær maktanvendelse på fremmed grunn
fremmed stats territorium klart kommer fram i beslutningsgrunnlaget, og at slike vurderinger så langt som mulig gjøres offentlig kjent. I forbindelse med norsk deltakelse i den internasjonale koalisjonen mot ISIL i Syria, ble embedsverkets vurderinger av det folkerettslige grunnlaget nedfelt skriftlig og offentliggjort i sin helhet. Dette var altså tilbake i 2016. Det er, så vidt jeg har kunnet klarlegge, første gang dette gjøres i et sånt omfang og på en sånn måte. Jeg registrerer at utvalget påpeker at denne offentliggjøringen er et eksempel til etterfølgelse. Samtidig er det ikke alt rundt disse operasjonene som kan offentliggjøres, og det er derfor vi har den utvidet utenriks- og forsvarskomité. President, som jeg åpnet med, reiser bruk av militærmakt mange dilemmaer, og rapporten belyser dette på en god måte. Og jeg vil gjerne berøre noen av disse dilemmaene. Det første er dilemma knyttet til å handle versus det å ikke handle. Forsøk på kontrafaktiske konklusjoner om hva som hadde skjedd uten en militær intervensjon i Libya vil jeg advare mot. Den type etterpåklokskap var ikke en del av Stoltenberg II-regjeringens beslutningsgrunnlag i mars 2011. Det var det heller ikke for FNs sikkerhetsråd i 2011. Det er liten tvil om at FNs sikkerhetsråd, NATO og andre relevante aktører i 2011 innså at det forelå flere risikomomenter ved en militær aksjon. Å gripe inn i konflikter kan skape dynamikk man ikke forventer eller kunne forutse. Likevel må man ta en beslutning. Skal man gripe inn eller ikke? Sikkerhetsrådet tok våren 2011 sitt valg om å vedta et mandat. Det ble fulgt opp, først av en amerikansk ledet koalisjon, og så av NATO. Et annet dilemma, president, knytter seg til hva som er god nok informasjon. Ulike land har varierende grad av kunnskap og informasjon om Libya i 2011. Da det ble besluttet at man ville bidra til å gjennomføre Sikkerhetsrådets mandat ved å delta i NATO-operasjonen, måtte Norge i stor grad basere seg på informasjon fra FN, NATO, enkeltallierte og andre kilder. Det er for så vidt ikke unikt når vi deltar i internasjonale operasjoner. Det er ikke uvanlig at man i større eller mindre grad må basere seg på tilgang til informasjon fra utenlandske kilder. Sånn vil det også være i fremtiden. Når det er sagt, anser jeg det som meget viktig, og noe denne regjeringen også har lagt stor vekt på, å ha en selvstendig norsk vurdering av situasjonen og av risikofaktorer. Det gjelder både før vi tar en beslutning om å sende et styrkebidrag, og det gjelder under oppdraget. Å bidra til militære operasjoner innebærer mange ulike typer risiko som må reduseres så langt som mulig. Å redusere risiko kan bare håndteres gjennom nasjonale vurderinger, støttet av informasjon fra allierte og samarbeidspartnere. Dette er noe vi har lagt stor vekt på, blant annet under vår militær deltakelse i koalisjonen mot ISIL, i FN-operasjonene MINUSMA i Mali og i Resolute Support Mission i Afghanistan, for å peke på tre eksempler. Likevel skulle også jeg ideelt sett ønsket mye større grad av sikker informasjon før denne type beslutninger. Men realiteten er at vi aldri vil ha all den informasjon vi skulle ønske. Det betyr ikke at det er galt å beslutte militære bidrag. Vi må alltid veie konsekvensene av å handle opp mot konsekvensene av å ikke handle. Et tredje dilemma er at vi ikke alltid kan kontrollere hvordan en konflikt og dermed også en militær operasjon utvikler seg. Vi har tidligere sett at militære operasjoner kan utvikle seg i en retning man ikke kunne forutse ved starten. Det skjer ofte på grunn av endret og gjerne uforutsette forhold på bakken. I Libya var målsettingen med de militære operasjonene å beskytte sivile. Målsettingen var ikke regimeendring i Libya. Utvalget mener i midlertid at det må ha blitt åpenbart for norske myndigheter underveis i NATO-operasjonen at regimeendring ville bli en konsekvens av operasjonen. Jeg kan ikke uttale meg om hva den forrige regjeringen burde ha forstått på forskjellige tidspunkter i 2011. Det sentrale, etter min oppfatning, er at man har systemer som gjør det mulig å revurdere situasjonen hvis den endrer seg underveis. De endringene vi har foretatt flere ganger i innretningen på vårt bidrag til koalisjonen mot ISIL viser at regjeringen er bevisst på dette. Et siste dilemma jeg vil nevne, president, er Norges rolle innenfor bredere internasjonal innsats. Som utvalget peker på, kan det være vanskelig å fremme norske posisjoner i en koalisjon med mange land. Vi er i den store sammenhengen et lite land, og vi må alltid sikre oss at det vi gjør er i tråd med den politikken vi ønsker at Norge skal føre. Det er dermed viktig med en exit-strategi for vår egen innsats. Vi må alltid formulere klare mål for den militære innsatsen og sette tydelige rammer for når vi skal ut.
Norge har også en tradisjon for å vektlegge politiske løsninger på konflikter. Og det bør være en høy terskel for bruk av militærmakt. Noen ganger kan man imidlertid ikke unngå det. I utvalgets rapport kommer det fram at det politiske sporet, kontaktgruppa for Libya, ikke fungerte tilfredsstillende, og at Norge ikke i særlig grad fikk gjennomslag for sine synspunkter. Utvalget viser også til betydelig frustrasjon på norsk side over å måtte dele sete i kontaktgruppa for Libya med de andre skandinaviske landene. I Libya-operasjonene hadde vi et tungt militært bidrag, noe som tilsa at vi burde hatt en egen plass ved bordet i kontaktgruppa. Norge må gjøre sin stemme hørt. Det samme gjelder for Norges rolle i NATO. Utvalget konkluderer med at Norge bidro aktivt i NATOs beslutningsprosesser, og at man fra norsk side forsøkte å påvirke prosessene både formelt og uformelt. Her var det likevel også begrenset hvor mye innflytelse Norge reelt sett hadde. Jeg er enig med utvalget i at man må ha realistiske forventninger til hva slags rolle Norge kan spille i en sånn operasjon, men jeg mener likevel vi må fortsette å bruke de verktøyene og fora vi har til å fremme norske synspunkter og prioriteringer. Til syvende og sist er vi på norsk side selv ansvarlige for de beslutningene vi tar og vår innsats, selv om den skjer innenfor rammen av en bredere internasjonal innsats. Oppsummert, president, illustrerer de fire dilemmaene jeg har belyst at en regjering sjelden eller aldri har valget mellom ideelle løsninger når man skal vurdere bruk av militærmakt, og når man svarer på det internasjonale samfunnets beslutning om å bruke alle nødvendige midler for å beskytte sivilbefolkningen. Valget står oftest mellom mer eller mindre dårlige eller ikke optimale løsninger. Men essensen er at det å ikke handle også er et valg med konsekvenser, i mange tilfeller blant de alvorlige konsekvensene. President, det er bred internasjonal enighet om at det var manglende oppfølging i Libya etter militæroperasjonene. Mens operasjonene i seg selv ble gjennomført på en god måte, ble det ikke gjort nok for å stabilisere Libya etter at militæroperasjonene ble avsluttet. Og det er flere grunner til det. Som utvalget peker på i sin rapport, ønsket ikke de nye libyske myndighetene noe tungt internasjonalt nærvær i overgangsfasen. Det var heller ingen politisk vilje blant Sikkerhetsrådets medlemmer til å vedta for eksempel en fredsbevarende operasjon i Libya. I stedet vedtok Sikkerhetsrådet å opprette et politisk støttebidrag i form av UNSMIL, som hadde et lett fotavtrykk. Som vi har sett, gikk ikke det bra i Libya. Lærdommen er dermed at dersom man går inn i en så omfattende militæroperasjon, må man ha en plan for det som kommer etterpå. Det var imidlertid sterk skepsis til et langvarig engasjement i Libya, særlig i USA, etter Irak og Afghanistan. Det som skjedde i Libya etter 2011 viste også at det libyske samfunnet var mye mer komplekst enn mange trodde. Gamle skillelinjer mellom stammer og etniske grupper kom til overflata, og det oppstod kamp om makt og ressurser. Manglende tradisjon for fri politisk virksomhet, kombinert med svake statlige institusjoner, viste seg også å være en vesentlig mye større utfordring enn det internasjonale samfunn først hadde fått inntrykk av. Dette viser igjen betydningen av å ha så mye informasjon som mulig for å kunne forstå det landet man velger å engasjere seg i. President, mens det var enkelte tegn til positiv utvikling i Libya etter 2011, gikk det raskt i feil retning. Situasjonen utviklet seg til en politisk krise i 2014. En FN-forhandlet politisk avtale for Libya ble signert i 2015. Likevel forblir den politiske og sikkerhetsmessige situasjonen uoversiktlig og ustabil. En internasjonalt anerkjent samlingsregjering ble innsatt i 2016, men har ikke greid å ta kontroll over landet som preges av et klart skille mellom øst og vest. FNs spesialrepresentant Salamés forslag til handlingsplan og oppfølging av den politiske avtalen for Libya har støtte fra et samlet internasjonalt samfunn. Likevel er det begrenset framdrift i arbeidet. Det skyldes parallelle institusjoner, politiske motsetninger og økonomiske motiver i Libya. Salamés plan er å holde en konferanse i begynnelsen av nå 2019, og deretter valg i løpet av våren. Men det er en krevende prosess. Før valg kan gjennomføres, må det avholdes folkeavstemning om en ny grunnlov, og ny valglov må vedtas. En rekke sentrale libyske aktører ser seg politisk og økonomisk tjent med å bevare status quo, og arbeidet med å få på plass et konstitusjonelt valgrammeverk har dermed stagnert. Sikkerhetssituasjonen er forverret i store deler av landet de siste månedene. FN klarte å framforhandle en våpenhvile mellom rivaliserende militser i Tripoli 4. september i 2018, men situasjonen er fortsatt labil.
Situasjonen sør I landet anses som prekær. Flere områder nærmest helt uten tjenesteleveranse fra myndighetene, og både Al-Qaida og ISIL har tilstedeværelse. Situasjonen I Libya har en rekke konsekvenser som merkes direkte også I Europa. Det I Norges, Europas og verdenssamfunnets interesse å bidra til en løsning som kan stabilisere Libya. Norge må dermed også bidra I bestrebelsene overfor Libya. Vi gir bistand med vekt på tiltak som kan gi økt nasjonal oppslutning om den pågående politiske FN-prosessen. Det gjøres hovedsakelig gjennom å støtte UNDPs stabiliseringsfond, som blant annet skal bidra til rask gjenoppbygging av kritisk infrastruktur, økt kapasitet hos lokale myndigheter og fredsbyggende aktiviteter. Norge gir også humanitær støtte gjennom Verdens matvareprogram, Røde Kors og flyktninghjelpen. Gjennom norsk bidrag til EUs Trust Fund for Afrika støttes prosjekter som bedrer den vanskelige situasjonen både for libyere og for stranda migranter. Norge økte I 2018 bidraget til fondet til 60 millioner, så den samlede støtten til fondet siden 2016 140 millioner. På norsk side har vi også helt siden 2011 støttet opp om FNs arbeid herunder nåværende spesialrepresentant Salamé. De siste årene har vi også styrket engasjementet vårt for fred og forsoning, også gjennom partnerorganisasjoner. Det støtter direkte og indirekte opp om det FN-ledet arbeidet for utvikling og politisk stabilitet I Libya. Den fastlåste situasjonen I Libya kan ikke løses med militære virkemidler. Det nødvendig med en brei og inkluderende prosess for å komme videre. President, min redegjørelse har berørt bare noen av de spørsmål og dilemmaer som reises når man skal diskutere norsk deltagelse I internasjonale operasjoner. Militærmakt alene aldri løsningen, og den må alltid kalibreres og virke sammen med annen innsats. Om ikke, vil den ofte ha negative konsekvenser. Jeg setter derfor veldig stor pris på anledningen til å redegjøre og ha en dialog med Stortinget om disse spørsmålene også her. Avslutningsvis vil jeg også benytte anledningen til å takke utvalget for arbeidet, for rapporten, som et viktig bidrag til den debatten som kontinuerlig føres om bruk av norsk militærmakt I utlandet. Da neste taler, statsråd Frank Bakke Jensen. Statsråd Bakke Jensen, vær så god. President, takk skal du ha. La meg få takke for muligheten for å redegjøre om erfaringen fra Libya-operasjonene og våre vurderinger av utvalgets rapport. Utvalget har gjort en meget grundig jobb. Rapporten inneholder mange gode vurderinger og anbefalinger som deler, og som allerede eller vil bli fulgt opp. Den belyser også hvor krevende det å ta beslutninger under usikkerhet, og de mange dilemmaene som vi står overfor når vi deltar I internasjonale operasjoner. President, å sende soldater ut I væpnet konflikt blant de mest alvorlige beslutninger en regjering kan ta. Jeg derfor glad for at utvalget konkluderer med at regjeringens beslutningsprosesser I 2011 oppfylte alle konstitusjonelle krav, og at de formelle prosedyrene for konsultasjon med Stortinget ble fulgt. Det viktig. Det handler om tilliten til vårt politiske system. Det internasjonale samfunns inngripen I Libya I 2011 har hatt stor betydning for hvordan NATO, våre nærmeste allierte og vi I Norge tenker om internasjonal innsats. Det var en helt unik situasjon, men erfaringen har bidratt til å forme hvordan vi planlegger og gjennomfører internasjonale operasjoner I dag. Med vi som regjeringen I Forsvaret og I NATO. FNs sikkerhetsråd besluttet enstemmig at det var nødvendig å bruke makt for å beskytte sivilbefolkningen. Våre nærmeste allierte var rede til å bidra. Regjeringen, støttet av et bredt flertall på Stortinget, mente at Norge hadde et medansvar for å følge opp Sikkerhetsrådsresolusjon 1973. Forsvaret evnet å planlegge og deployere på rekordtid. Vi hadde fly, våpen og mannskaper som var godt trent og egnet til å løse et meget krevende oppdrag. Operasjonene I Libya illustrerer, som utenriksministeren har vært inne på, hvor krevende det å anvende militærvakt for å beskytte sivile. Det en påminnelse, president, om at internasjonalt maktdiplomati ikke nødvendigvis gir de resultatene man håper på. Militære virkemidler alene ikke tilstrekkelig. Libya-operasjonen viste oss også hvor avhengig NATO var og fremdeles av amerikanske kapasiteter og støttefunksjoner. Dette har relevans for den pågående diskusjonen om byrdefordeling I NATO og hvordan europeiske land kan ta et større ansvar. President, Utenriksministeren understreker I sin redegjørelse et viktig poeng om at måten Norge tar beslutninger om internasjonale operasjoner sikrer effektivitet og fleksibilitet.
Det er avgjørende å bevare regjeringens evne til å ta beslutninger i tidskritiske situasjoner. God situasjonsforståelse og egne vurderinger er viktig. Libya-utvalget har påpekt at dette kunne ha vært bedre, at Norge i større grad bør ha et selvstendig grunnlag å vurdere konfliktsituasjoner der Norge tenkes engasjert. Det er det vanskelig å være uenig i. Samtidig så må vi erkjenne at mange beslutninger må tas under stor grad av usikkerhet når det er tidspress. Vi må også erkjenne at små stater alltid vil ha begrenset egen kapasitet til dyp innsikt i alle potensielle konfliktområder til enhver tid. President, mange grep er tatt de senere årene for å styrke regjeringens situasjonsforståelse. Etterretningstjenesten er styrket, og regjeringen orienteres regelmessig om internasjonale konflikter av relevans for norsk utenriks- og sikkerhetsinteresse. Utenriksdepartementet og Forsvarsdepartementet har styrket sitt krisehåndteringskapasitet. Samarbeidsrutinene med Forsvaret er enda tettere enn i 2011, noe som bidrar til større informasjonsutveksling, felles situasjonsforståelse og styrket analysekapasitet når beslutningsgrunnlag utarbeides. Denne regjeringen har også lagt stor vekt på å dele våre vurderinger med Stortinget i egnet fora og på et tidlig stadium. Jeg mener vi er tydelige på mange av de dilemmaer og utfordringer vi står overfor når vi skal delta i operasjoner ute. Som rapporten påpeker, har også små land i stormaktspolitikken ansvar for å stille spørsmål, validere informasjon og gjøre selvstendige vurderinger. Det mener jeg at vi gjør, men vi kan bli enda bedre. Bred oppslutning om hovedprioriteringen i sikkerhets- og utenrikspolitikken er viktig. Stortingets involvering i vurderingen knyttet til internasjonal innsats er helt sentral for legitimitet. Norske gutter og jenter på oppdrag for Norge skal ikke være i tvil om at beslutninger om norsk deltakelse ute er tatt på solid grunnlag og har bred politisk støtte. Åpenhet og tett konsultasjon om våre utenlandsengasjement er noe som denne regjeringen har vektlagt. Vi har gjennomført hyppige konsultasjoner i den utvidede utenriks- og forsvarskomiteen og holdt redegjørelser i åpent storting om Afghanistan og om vår deltakelse i kampen mot ISIL. Utvalget foreslår å offentliggjøre kongelige resolusjoner som omhandler norsk internasjonal innsats i operasjonene. Regjeringen bestreber seg på å være åpen om det meste, med unntak av det som utfordrer operasjonssikkerhet, sikkerheten til personell og forholdet til allierte. Ordningen med lukkede konsultasjoner og deling av gradert informasjon med Stortinget fungerer godt. President, Forsvaret utførte et krevende oppdrag med stor grad av presisjon og forsiktighet. Og jeg synes utvalget har fått frem på en god måte at det ble gjort grundige vurderinger og forhåndsregler for å sikre at norske forpliktelser etter krigens folkerett ble overholdt. Den nasjonale kontrollen med styrkebidraget var god. Norsk personell skal ikke være i tvil om at den politiske forankringen eller hvilken status de har i konflikten. Det var de heller ikke i tvil om her. Deres juridiske rettigheter og forpliktelser ble operasjonalisert gjennom instrukser, ordre og engasjementsregler, slik det er vanlig i alle operasjoner. Sikring av norsk personell sin juridiske status i fremtidige operasjoner er arbeid som pågår i det daglige. I den sammenheng vil jeg vise til Sahel, der det nå jobbes med å få på plass avtaler om personellets rettslige status i land som kan være aktuelle for norske bidrag. En tilfredsstillende rettslig avklaring av status for norsk personell er en forutsetning for norsk deltakelse i operasjoner, og derfor et arbeid som starter også før endelige politiske beslutninger er tatt. President, når Forsvaret deltar i internasjonale operasjoner, vil vi som hovedregel delta i koalisjoner av land eller i regi av en FN, NATO eller EU-styrke. Uavhengig av tilknytning er det avgjørende for norske myndigheter å påvirke planlegging og gjennomføring. Men vi må være realistiske med hensyn til hvilken innflytelse vi har på det vi er en del av. Utvalget understreker at personell på ulike nivå i kommandostrukturen er viktig for å gi mulighet for innsikt og forståelse samt påvirke. Dette er et syn jeg fullt ut deler. Norge har i dag personell i sentrale funksjoner i alle operasjonene vi deltar i. I koalisjonsoperasjonene er dette særskilt viktig. Vi prioriterer å ha representasjon i alle relevante hovedkvarter for å få best mulig innsyn og innflytelse på de operasjonene vi er en del av. Dette gjelder pågående operasjoner som i kampen mot ISIL, men også når Forsvaret deltar i trening og mentorering av sikkerhetsstyrker i Sahel-regionen. Dette er viktig for innsyn og innflytelse i både planlegging og gjennomføring. I NATO har vi jobbet målrettet med å få personell inn i funksjoner innen etterretning, operasjonsplanlegging og logistikk. Evnen til å understøtte norske styrkebidrag ute med etterretning er også styrket. Etter 2011 er også kompetansen innen målutvelgelse og militær juss forbedret. Dette arbeidet må fortsette. Utvalget påpeker at Norge bidro aktivt på alle nivåer i NATO, og at kontrollen med anvendelsen av styrkebidraget fungerte godt og i tråd med politiske og rettslige rammer. President, jeg vil berømme personellet som deltok i Libya i 2011, som utførte oppdraget på meget profesjonelt vis. Utvalget påpeker svakheter i formalisering av enkelte ordre og instrukser. Dette har jeg merket meg, og det vil jeg følge opp.
En klar felles forståelse av oppdraget og mekanismer for å sikre notoritet og sporbarhet på alle nivå i kommandolinja er vesentlig. President, la meg avslutte med noen refleksjoner knyttet til systematisering av erfaringer og evaluering av internasjonal innsats. Etterpåklokskap blir ofte betegnet som den mest eksakte vitenskapen. Det er ikke mulig å skru tida tilbake og gjette hvordan det ville ha gått i Libya om det internasjonale samfunnet ikke hadde intervenert, eller om Norge ikke hadde deltatt. Dette det er en øvelse uten fasitsvar. Enhver internasjonal krise eller konflikt er unik, og den politiske håndteringen og påfølgende tiltak må tilpasse situasjonen. Det finnes likevel erfaringer og læringspunkter fra situasjonen i Libya 2011 som bør informere fremtidig krisehåndtering og beslutninger knyttet til deltagelse i internasjonale operasjoner. Mye er allerede gjort. Erfaringslæring er systematisert i Forsvaret og departementet, og vi anvender planprosesser og sjekklister for å sikre at alle vesentlige aspekter ved planlegging og gjennomføring er belyst. Norge vil som hovedregel være en av mange aktører i internasjonal krisehåndtering, og det er mange aspekter ved en konfliktsituasjon eller måten denne blir håndtert på av det internasjonale samfunn som vi ikke kan ha kontroll på. Jeg opplever at det er stor bevissthet knyttet til begrensningen på hva militærmakt alene kan utrette, særlig i Forsvarets rekke. Både Afghanistan, Irak og Libya har illustrert at vestlig intervensjon ikke er bærekraftig alene, og at de ofte blir mer kompleks, varer lenger og koster mer enn forutsatt. Det vi har lært er at lokalt eierskap er avgjørende for å lykkes. Og derfor har operasjoner som Resolute Support Mission i Afghanistan og kampen mot ISIL lokal lederrolle som prinsipp. Støtte til kapasitetsbygging slik at stater i større grad kan bli i stand til å håndtere sine egne sikkerhetsutfordringer er nå helt dimensjonerende i de fleste av de operasjonene Norge er engasjert i. Mer innsats må legges ned, både nasjonalt og internasjonalt, knyttet til definisjon av målsetninger og exit-strategi. Realistiske forventninger og realistiske målsetninger er en viktig lærdom fra Libya. Det er viktig å erkjenne kompleksitet, og at dersom innsatsen ikke får den tiltenkte effekt, kan det bli behov for å endre kurs. De her vurderingene gjør vi fra norsk side best i tett dialog og i nært samarbeid med våre allierte. Takk. Presidenten vil nå, i samsvar med Stortinget sin forretningsorden paragraf 45 bokstav C, gå til at utgreiingen om evaluering av Norges deltaking i operasjonene i Libya i 2011 blir sendt utenriks- og forsvarskomiteen. Og da har Bjørnar Moxnes bedt om ordet til behandlingsmåten. Moxnes, vær så god. President, Rødt foreslår at redegjørelsen om deltakelsen i Libya-krigen tas til debatt i salen i dag, og at redegjørelsen deretter kan sendes til komitébehandling. Det er flere grunner til at vi foreslår dette. For det første er det for lite åpen debatt om utenrikspolitikk i Stortinget. For det andre så er det å gå til krig blant de mest alvorlige beslutninger en stat kan ta på vegne av sin befolkning. Da man tok beslutningen om å gå til krig mot Libya, dels gjennom sms'er mellom statsrådene, var det altså knapt noen åpen debatt i Stortinget i det hele tatt, og i hvert fall ingen debatt som var et demokrati verdig når det gjelder en så viktig sak. For det fjerde, jeg begrunner hvorfor vi foreslår debatt. Jeg har to punkter til. For det fjerde, når vi vet krigens konsekvenser for Libya og regionen, er det minste vi kan forlange at redegjørelsen debatteres grundig åpent fra og med i dag. Det vil være en dårlig start på evalueringen av Libya-krigen om kun politikere som støtta krigen kommer til orde i stortingssalen i dag. Og for det fjerde er det sånn at med Rødts forslag så må ikke Stortinget diskutere en sak uten å være forberedt. Rapporten kom i september. Vi har hatt over 3 måneder på å lese den. Og til slutt, det er ingenting i Stortingets forretningsorden som tilsier at en sak ikke kan debatteres i salen før den går til komitébehandling. Det skjedde i forbindelse med behandlingen av Sørlandsbanen og Go-Ahead før jul. Og det skjedde også med behandlingen av luftambulansetjenesten før sommeren.
Så med det tar jeg opp Rødts forslag om en debatt i dag, og at det deretter sender redegjørelsen til komitébehandling etter det. Da har representanten Bjørnar Moxnes foreslått at det i samsvar med forretningsorden paragraf 45 bokstav A nå blir åpnet for en kommentarrunde med et innlegg fra hver partigruppe på inntil 5 minutter, og avsluttende innlegg fra medlem av regjeringen. Er det andre som ber om ord til behandlingsmåten? Huitfeldt? Huitfeldt, vær så god. Ja, Arbeiderpartiet kommer til å stemme mot Rødt sitt forslag. Det var Stortinget som bestilte Libya-evalueringen som ligger til grunn for dagens to redegjørelser fra regjeringen. Når Stortinget får redegjørelser fra regjeringen, så har vi i utgangspunktet to behandlingsmåter. Vi kan avholde debatt direkte, eller i etterkant kanskje et par dager senere, eller vi kan oversende redegjørelsen til komité for en grundig saksbehandling. Fra Arbeiderpartiet så mener vi at det er riktig å oversende redegjørelsen for behandling i utenriks- og forsvarskomiteen. For president. Det er jo nettopp en kritikk som har blitt fremmet mot Stortingets håndtering av spørsmål om militære utenlandsoppdrag. At en fra Stortingets side må forholde seg til saker rett over bordet. Dagens redegjørelse har ikke blitt oversendt Stortinget på forhånd. Denne saken fortjener etter min mening skikkelig behandling. Jeg mener derfor at vi får en bredere, mer opplyst og grundigere diskusjon dersom saken behandles i komité med åpning for merknader, for forslag og etterfulgt av en skikkelig forberedt diskusjon i denne salen. Audun Lysbakken til behandlingsmåten. Lysbakken. President, jeg har skrevet på lappen min at det var på høy tid at denne redegjørelsen kom til Stortinget. Det er det jo ikke. Det er langt på overtid. Vi får en grundig og god behandling i komité med en påfølgende debatt. Det er likevel sånn at forretningsorden åpner for at vi kan kombinere ulike debattformer, så at vi kan ha en kort runde med respons etter en redegjørelse, og så sende saken til komité før vi har en endelig debatt i Stortinget. Jeg mener at det vil være en fordel om vi gjør det oftere, særlig i saker av stor viktighet, og dette er utvilsomt en sak av stor viktighet. Så jeg vil be SV sin gruppe om å stemme for forslaget fra Rødt. Til behandlingsmåten har vi da Liv Signe Navarsete. Navarsete, vær så god. President, det er lett å ha sympati for et forslag om at en skal ha åpen debatt. Det ønsker også Senterpartiet, men vi ønsker også forbud debatt. Og jeg har i alle fall, gjennom de orienteringene som ble holdt her i dag, notert meg flere punkt som jeg ønsker å jobbe videre med i komiteen og komme tilbake til Stortinget for en bred, åpen og god debatt. Jeg har lest Libya-utvalget sin rapport. Jeg var også en av de som var innkallet til å bidra inn der, satt i regjeringen. Ønsker definitivt en åpen debatt velkommen, men vil ikke støtte Rødt sitt forslag i dag. Vi ønsker å ha den gode og grunnige behandlingen som vi kan ha i komiteen, knyttet både til eventuelle høringer, knyttet til innspill som vi har fått og helt sikkert kommer til å få i fremover nå, og deretter komme tilbake til salen her for en grundig debatt senere. Neste til behandlingsmåten er Michael Tetzschner. Takk, president. Litt uventet så har dette blitt en runde med tilkjennegivelser. Jeg vil bare støtte komitéleder og gi en tilleggsbegrunnelse, fordi det er riktig dette at denne utredningen om Libya
engasjementet, den har foreligget i flere måneder. Men det er nå, fra Stortingets talerstol i dag, vi har fått regjeringens nærmere utdypning av hvordan de ser på situasjonen, slik den er beskrevet i utredningen. Og da vil jeg si, president, at det vil jo tjene Stortingets debatter at vi undergir dette en vanlig behandling i komiteen, sånn at vi har et oppdatert grunnlag, kan finne også frem til punkter hvor vi er enige, og eventuelt punkter hvor vi er uenige i de vurderingene som er gjort. Så, president, respekten for utvalgets arbeid, respekten for Stortingets eget arbeid med så alvorlige problemstillinger som dette, tilsier at vi sender dette til komiteen, og så får jo Stortinget nettopp den debatten som representanten Moxnes er ute etter. Flere har ikke bedt om ordet til behandlingsmåten. Den må være kort. Ja, det gjelder misforståelsen rundt vårt forslag. Vi er altså ikke for at vi ikke skal ha komitébehandling og så debatt i åpent storting. Det er vi for. Vi er i tillegg for at Stortinget gjør som vi har gjort, både med Sørlandsbanen Go Ahead og luftambulansen, altså en debatt nå i tillegg til komitébehandling. Det er vårt forslag, ingenting annet enn det. Dette har kommet fram gjennom debatten om behandlingsmåten. Men det vil nå bli ringt til votering.
Stortinget går da til votering over behandlingsmåten i sak 1. Presidenten har gjort framlegg om at utgreiingen blir handsamet etter forretningsorden paragraf 45, første ledd, bokstav C. Det vil si sendt til utenriks- og forsvarskomiteen. Medan representanten Bjørnar Moxnes har gjort framlegg om at utgreiingen blir handsamet etter forretningsorden paragraf 45, første ledd, bokstav A. Det vil si umiddelbar debatt. SV har varslet at støtte til Moxnes sitt forslag. De som røyste for presidenten sitt forslag bruker for knapp å sitte. De som røyste for representanten Moxnes sitt forslag bruker mot knapp å reise seg, og det voteres. Voteringen er avsluttet. For røyste 94, mot røyste 7. Og da blir presidenten sitt forslag vedtaket, og utgreiingen blir sendt til komitéhandsaming. Sak 2. Innstilling fra utenriks- og forsvarskomiteen om eksport av forsvarsmateriell fra Norge i 2017, eksportkontroll og internasjonalt ikke-spredningssamarbeid. Innstilling 81 S 2018-2019, jamfør stortingsmelding 19-2017-2018. Etter ønske fra komiteen vil presidenten foreslå at debatten blir avgrenset til 1 time og 10 minutter, og at taletiden fordeles slik. Arbeiderpartiet 15 minutter, Høyre 15 minutter, Fremskrittspartiet 10 minutter, Senterpartiet 5 minutter, Sosialistisk Venstreparti 5 minutter, Venstre 5 minutter, Kristelig Folkeparti 5 minutter, Miljøpartiet De Grønne 5 minutter, Rødt 5 minutter. Videre vil presidenten foreslå at det innenfor den fordelte taletiden blir gitt høve til inntil 7 replikker med svar etter innlegg fra medlemmer av regjeringen. Videre blir det foreslått at de som måtte tegne seg på talerlister utover den fordelte taletiden, får en taletid på inntil 3 minutter. Det anses som vedtatt, og første taler er Liv Signe Navarsete, som er sakens ordfører. Navarsete, vær så god. Takk, president. Stortingsmelding 19 er greie for omfanget av eksporten av våpen, ammunisjon og annet militært materiell fra Norge i 2017. Det handler om hva vare, tjeneste og teknologi knytt til disse varene som ble eksportert, til hva mottakerland og verdien av eksporten. Meldingen gir også greie for norsk eksportkontrollpolitikk, gjeldende regelverk samt Utenriksdepartementets handsaming av søknader om eksport av forsvarsmateriell, teknologi og tjeneste til militære formål. Det ble også informert om det internasjonale arbeidet når det gjelder eksportkontroll og ikke-spreying. President, Stortinget ønsker å sikre størst mulig innsyn i eksport av forsvarsmateriell fra Norge. Øket innsyn og informasjon har medvirket til en åpnere sektor og en bredere samfunnsdebatt om forsvarsmateriell-eksporten. Det samme gjelder at Norges rapportering innenfor FNs ramme om handel med våpen og militært materiell, ATT, nå er offentlig. Det er viktig å understreke at eksport av forsvarsmateriell bare skal gå til mottakerland som er innenfor Utenriksdepartementet sine retningslinjer for handsaming av lisenssøknader, der hovedprinsippet ble laget gjennom Stortinget sine vedtak av 1959 og 1997. Norge har i dag et av verdens strengeste regelverk for eksport av forsvarsmateriell. Samstundes gjør vi i denne sal kontinuerlig en vurdering av om regelverket er rett utformet, og om det er trang for strengere reguleringer. President, den samlede verdien av våpenesport var om lag 6,3 milliarder i 2017. Av dette utgjorde våpen og ammunisjon vel 4,7 milliarder kroner, medan annet militært materiell utgjorde om lag 680 millioner. Den samlede eksporten hadde i 2017 en vekst på 33%, som tidligere er våre allierte i NATO de største mottakerlandene, samt Sverige og Finland. Det er som regel langsiktige kontrakter, og ulik fordeling av leveranser kan føre til at eksportverdien varierer fra år til år. I 2017 har dette ført til sterk vekst i eksporten til særlig Polen og Oman, medan eksporten til mellom annet USA, Kanada, Tyskland og Australia er noe redusert. Forsvarsindustrien er viktig for Norge av flere årsaker. Den gir beredskap for leveranser til vårt eget forsvar, noe som er svært viktig i høve beredskap. Den gir store eksportinntekter til landet vårt, men ikke minst er den en del av norsk høgteknologisk industriproduksjon som også medvirker stort til sivil teknologiutvikling.
Mange arbeidsplasser og verdiskaping fra underleverandører i alle fylker er også svært viktig å ta med. En samlet komité ønsker derfor at norsk forsvarsindustri skal kunne drive eksportverksemd på langsiktige og forutsigelige vilkår. Komiteen mener samstundes det er viktig at Norge praktiserer et strengt eksportkontrollregelverk og at regjeringen arbeider aktivt for å fremme høye internasjonale kontrollstandarder. Det er for et ekspertpanel i FN uttrykt stor uro for de humanitære konsekvensene av konflikten i Jemen og for brudd på humanitærretten. Regjeringen suspenderte i 2018 eksportlisenser av alt forsvarsmateriell til de forente arabiske emirater og Saudi-Arabia grunnet situasjonen i Jemen. Ser en at ende på situasjonen i Jemen etter mars 2015, president, er det grunn til å hevde at regjeringen burde ha gjort disse vedtakene langt tidligere. President, Norges nasjonale institusjon for menneskeretter gav 3. november 2018 et grundig skriftlig innspill der en reiser en rekke alvorlige spørsmål ved det norske kontrollregelverket sett opp mot Norges internasjonale forpliktinger. I tolking av FNs våpenhandelstraktat, ATT, mener til dømes regjeringen at Norge kan eksportere forsvarsmateriell til parter i borgerkriger som er støttet av de lovlige styresmaktene, men ATT peker på alle situasjoner omfattet av internasjonal humanitærrett, med andre ord, rettssystem som ikke tek omsyn til hvem som har rett i en væpnet konflikt. Senterpartiet forventer at regjeringen i årets stortingsmelding grundig vurderer de skriftlige innspillene fra Norges nasjonale institusjon for menneskeretter og følger opp med eventuelle forslag til endring av regelverket eller hvordan det skal praktiseres. Vi forventer også at regjeringen legger frem stortingsmeldingen i løpet av andre kvartal, slik Stortinget har bedt om tidligere. President, mye av det som står i denne meldingen er en samdom, og det meste av innstillingen fra komiteen er også samrøstes. Men det er noen tilleggsforslag, og Senterpartiet står sammen med KrF og SV om to av dem. To forslag som også har vært fremget tidligere, der vi for det første ber regjeringen komme til ende til Stortinget med en sak som sikrer at ATT artikkel 6 og 7 inkluderes i lov eller forskrift, og et forslag der vi ber regjeringen utgreie muligheten for å utvikle kontrollmekanismer som gjør mulig håndheving av sluttbrukererklæring. Dessverre syner utviklingen av internasjonal karakter at disse forslagene ikke er blitt mindre aktuelle, president. Og med det tar jeg opp de forslagene som Senterpartiet er medforslagstiller. Da har representanten fremmet de forslag som Senterpartiet er medforslagstiller til. Og neste taler det er Martin Kolberg. Kolberg, vær så god. Takk, ærede president. Vår forsvarsindustri er av stor betydning. Det er viktig, den er viktig for vår beredskap og vårt eget forsvar. Denne delen av vår industri bidrar til forskning og teknologi, som også kommer det sivile samfunn til nytte. Forsvarsindustrien har betydelige ringvirkninger også for annen industriproduksjon i Norge. En egen forsvarsindustri er også av avgjørende betydning for vårt eget forsvar og det strategiske utvikling. Vår forsvarsindustri trengs for å sikre et forsvar for Norge og våre allierte et sterkt og høyteknologisk forsvar. På dette grunnlag har Arbeiderpartiet støttet utviklingen av en egen forsvarsindustri. Det gjør vi også i dag. Vi trenger en slik industri av de grunner som jeg her har nevnt, men også for å bidra til stabilitet og kontroll i produksjon og salg av våpen og våpenrelatert materiell. Tross dette er det den største viktighet at et demokratisk land som Norge er og på selvstendig grunnlag tar ansvar for forsvarsindustriens demokratiske og humanistiske legitimitet. Norge har etter vedtak her i Stortinget et strengt regelverk for salg og bruk av våpen produsert i Norge. Det er bred enighet om at dette regelverket er vedtatt slik det er, og at det er strengt, men at det også er nødvendig. Kontrollen med dette regelverket skal være streng. Stortinget forutsetter også en streng forståelse, president, i den løpende praktiseringen av regelverket. Vi vet at Utenriksdepartementet er ansvarlig for dette. På dette grunnlaget, president, er det helt nødvendig
og stille spørsmålet her i Stortinget om regelverket er brutt, eller om dens intensjon ikke overholdes slik som Stortinget opprinnelig har forutsatt. I denne sammenheng, president, er det naturlig å henvise til den brutale borgerkrigen i Jemen, som har vært et sentralt spørsmål i forvaltningen av norsk forsvarseksport de siste årene. Den humanitære situasjonen i Jemen er fortsatt svært alvorlig. Ifølge FNs nødhjelpssjef er Jemen verdens mest alvorlige humanitære krise. 3/4 av befolkningen trenger nødhjelp for å overleve. En saudi-arabisk ledet koalisjon av gulfstater med de forente arabiske emirater som nest største militære bidragsyter har siden mars 2015 vært militært involvert i Jemen-krigen. Både i 2016, i 2017 og 2018 fremkom det i rapporter fra ekspertpanelet opprettet av FNs sikkerhetsråd sterk bekymring for de humanitære konsekvensene av konflikten i Jemen og for at det har foregått brudd på humanitærretten. Likevel, president, og det er dette som er det alvorlige, ble det også i 2017 eksportert våpen og ammunisjon, altså A-materiell, til Emiratene til en verdi av 63 millioner kroner. I 2016 var eksporten av A-materiell til Emiratene på hele 100 millioner. Til Saudi-Arabia ble det i 2017 eksportert annet forsvarsmateriell, altså såkalt B-materiell, til en verdi av 41 millioner kroner. Jeg sier det slik, president. Dette burde ikke skjedd. Vi har selvfølgelig merket oss at Utenriksdepartementet etter en betydelig politisk press omsider innførte eksportstans. Først til Emiratene i 2018, i januar, så til Saudi-Arabia i november 2018, men disse to beslutningene kom for sent, slik som saksordfører også sa i sitt innlegg. Ja, åpningen for eksport av forsvarsmateriell til Emiratene skjedde i 2010, under den forrige regjeringen. Men det vesentlige argumentet her er krigføringen i Jemen. Den startet i mars 2015. Også den sittende regjeringen har vært godt kjent med Jemen-rapporten fra FNs sikkerhetsråd og dets ekspertpanel. Alvorlige bekymringer, som jeg har sagt, i 2016, i 2017 og i 2018. Derfor er, president, ikke dette spørsmålet om etterpåklokskap. Denne regjeringen visste mer enn nok til mye tidligere å stanse eksporten til landene involvert i Jemen-krigen. Men den gjorde det ikke. Regjeringens håndtering av denne saken vil jeg derfor karakterisere som kritikkverdig. Og det er kanskje det viktigste jeg sier i hele innlegget, det setter jo enigheten om regelverkets forståelse under betydelig press. Det er også slik, president, at denne måten å håndtere denne type saker på har fra et annet synspunkt en betydelig nedside, nemlig faktisk den direkte næringspolitiske siden. For norsk forsvarsindustri skal kunne drive eksportvirksomhet basert på forutsigbart og langsiktige rammebetingelser. Men regjeringens praksis siden mars 2015 for eksport til land involvert i Jemen-krigen bærer dessverre mer preg av uforutsigbarhet, usikkerhet og inkonsekvens. Det har vært utstedt grønt lys, gult lys og rødt lys, nær sagt om hverandre. Derfor har regjeringens nøling og vingling i denne saken også vært en dårlig næringspolitikk. Jeg vil si, i likhet med saksordfører, så vil jeg henvise oppmerksomheten på en annen side av dette, nemlig de prinsipielle spørsmålene om praktisering av regelverket knyttet til menneskerettighetene. Vår egen, Stortingets egen institusjon, de nasjonale institusjonene for menneskerettigheter, har altså meddelt seg til Stortinget i en egen uttalelse om disse spørsmålene. Konkret argumenteres det for at regjeringens tolking av regelverket er problematisk gitt Norges folkerettslige forpliktelser. I tolkningen av FNs våpenhandelstraktat, ATT, anses for eksempel regjeringen
at det er tillatt å eksportere forsvarsmateriell til parter i borgerkriger som støtter lovlige myndigheter, men ATT henviser til alle situasjoner omfattet av internasjonal humanitet, altså et rettssystem som ikke tar hensyn til hvem som har rett i en væpnet konflikt. Jeg merket meg at saksordfører sa at hun forventet at i den neste stortingsmeldingen, som vi forutsetter at skal legges fram allerede nå i løpet av vårsesjonen, at regjeringen der går inn i en grundig vurdering av det skriftlige innspillet fra den nasjonale institusjonen for menneskerettigheter, inkludert eventuelt forslag til konkrete endringer av eksportregelverket og eller endringer i praktiseringen av det. For president, det er viktig å få sagt i denne debatten at en ting er regelverkets bokstav, en annen ting er selvfølgelig den løpende håndteringen av regelverket fra Utenriksdepartementets side. Det er helt nødvendig at Utenriksdepartementet i sin løpende håndtering av disse spørsmålene forstår hvor Stortinget setter grensen, og jeg har i dette innlegget gitt uttrykk for et eksempel på hvor regelverket er blitt trukket veldig langt, og jeg har uttrykt kritikk overfor regjeringen på dette punktet. Til slutt vil jeg, president, i dette første innlegget vil jeg kommentere norsk eksport av forsvarsmateriell til såkalte autoritære stater. Etter min mening tilsier det eksisterende regelverk, ikke minst Stortingets presisering i 1997 om vektlegging av demokrati og menneskerettigheter, at våpen og ammunisjon ikke kan eksporteres til diktaturer. Selvsagt ikke. Det eksisterer også en egen liste av land, den såkalte landgruppe 4, hvor Norge hverken selger A- eller B-materiell. Men det er etter min mening problematisk å foreta en enkel todeling av verdens nær 200 land i autoritære og ikke-autoritære land. Praktiseringen av regelverket kan derfor ikke skje på overskriftsnivå. Det er nødvendig med en grundig vurdering av enkeltland og dets type, og den type lisenser som eventuelt blir godkjent. Men når dette er sagt, må det også det norske eksportregelverket ta høyde for landsituasjonen at den kan endre seg. Land kan utvikle seg i udemokratisk retning. Og når virkeligheten endrer seg, må vi også raskt kunne tilpasse praktiseringen av vårt regelverk, slik at ikke regelverket på dette punktet brytes, kanskje uten at vi aktivt vil det, men vi må være aktpågivende slik at ikke våpen går til diktaturstater eller til demokratiske stater eller stater hvor menneskerettighetene blir undertrykt. Neste taler er Michael Tetzschner. Tetzschner. President, så lenge det er rettmessig for et land å ha et militært forsvar, så lenge vil det også være rettmessig å produsere våpen for dette formål. Nå er det slik at våpen og krigsmateriell ikke er hvilken som helst vare. Både produksjon, men også eksport, skal underlegges og er underlagt et meget strengt regime. Så det er også en målsetting å sikre at vi kan ha en levedyktig norsk forsvarsindustri. Den kan gi leveringssikkerhet til vårt eget forsvar, men også til de alliertes. Og det forutsetter at bedriftene har anledning til å eksportere og er konkurransedyktige. Det er derfor tilfredsstillende, president, når det er en samlet komité som nettopp understreker betydningen at vi har en egen forsvarsindustri i Norge, at den må være eksportrettet, og at den må være konkurransedyktig internasjonalt. Industrien er høyteknologisk og inngår i verdiskapningskjeden som har betydning langt utover denne sektoren der det fremstilles våpen. Den forsterker også norsk kunnskapsbasert industri. Så langt er alt vel, så har vi jo de motstående hensyn, og det er nettopp å passe på at disse våpene eller krigsmateriell eller annet som er egnet til å styrke et lands militære kapasiteter ikke ender på gale hender og ikke virker i strid med norske interesser eller våre alliertes interesser. Det er allmenn enighet om
både de internasjonale retningslinjer, ATT under FN, men også EU har utviklet et sterkt og modernisert regelverk de siste årene. Det er altså ikke på regelsiden, det ser ut som det er mangler. Derimot vil det kunne bli ført en løpende diskusjon om utviklingen i spesielle områder hvor man tradisjonelt har eksportert til. De siste gangene Stortinget har behandlet dette tema, så har eksporten av forsvarsmateriell til land som har militært engasjement i Jemen vært en gjenganger. Vi konstaterer at regjeringen midlertidig holdt tilbake lisenser for utførsel av ammunisjon til de forente arabiske emirater i 2016. Og så på bakgrunn av ytterligere eskalering og utviklingen til det verre, og også fordi det var en uoversiktlig humanitær situasjon høsten 2017, besluttet Utenriksdepartementet ut fra forebyggende ut fra førevareprinsippet og suspendere gyldige lisenser for salg av såkalt A-materiell. Og det er meget sjelden, ja det er faktisk første gang, at man har satt ut av kraft gitte lisenser. Så har det også vært en tilbakevendende misforståelse i debatten at vi har solgt våpen til Saudi-Arabia. Eksport av våpen og ammunisjon til Saudi-Arabia har ikke vært tillatt. Vi kan altså, president, konstatere at vår praksis er blant de strengeste i kretsen av nærstående land. I den senere tid er også blitt kjent at flere andre land har besluttet å innskjerpe eller stanse eksporten av våpen og militært materiell til land som deltar i den saudi-ledede koalisjonen i Jemen. Det er derimot ikke dokumentert at norskprodusert forsvarsmateriell har blitt anvendt til militære formål i Jemen, og etter det vi kan forstå, så har Utenriksdepartementet gjennomført de nødvendige undersøkelser av disse påstandene, og uten å finne grunnlag for dem. Det er altså ikke dokumentert at norske våpen er kommet på avveie i dette konfliktområdet. Men likevel, som et forebyggende tiltak, besluttet regjeringen 9. november 2018 å ikke utstede nye lisenser for eksport av noe forsvarsmateriell til dette området. Så er jeg ikke enig i representanten Kolbergs beskrivelse av regjeringens håndtering av regelverket. Det er etter mitt skjønn ingen grunn til å tvile på at regjeringen ser til at eksport av norskprodusert forsvarsmateriell nettopp følger det strenge regelverket vi ønsker, og at det gjøres grundige vurderinger for salg av våpen eller ammunisjon fra Norge. Og president, jeg ser også frem til at vi i senere meldinger kanskje litt bredere tar for oss hvordan vi i Norden og EU samordner vår praksis når det gjelder våpeneksportkontroll. Det anerkjennes at vi har behov for å opptre samlet også en internasjonal og internasjonalisert industri. Takk. Neste taler er Christian Tybring-Gjedde. President, i motsetning til en del av de andre som har ordet her, så skal jeg hylle forsvarsindustrien. Jeg skal prøve å si det som forsvarsindustrien bidrar med, og ikke alt det vi ønsker å gjøre at den ikke skal gjøre. Jeg skal si det motsatte, nemlig at norsk forsvarsindustri er en suksesshistorie. Det er et teknologisk eventyr av dimensjoner som vi burde være veldig stolte av. Forsvarsbedrifter har utviklet produkter og løsninger som har gjort dem verdensledende innenfor sine områder. Ja, tenk på det, stortingsrepresentanter. Verdensledende innenfor sine områder, og det vi prøver å gjøre her er å rive ting ned. Vi skulle bygge dem opp og gjøre som store andre teknologiland gjør, nemlig bygge sine teknologibedrifter opp og ikke prøve å rive dem ned, fordi at vi skal fremstå som moralens voktere. Utviklingen av forsvarsteknologi har gitt betydelige ringvirkninger for annen norsk næringsliv, og har ført til etableringen av mange små og mellomstore bedrifter. Dette kan være partnere eller selvstendige bedrifter. Forsvarsindustrien genererer store inntekter i staten, positive ringvirkninger, økonomisk vekst, høyteknologiske arbeidsplasser og industriell utvikling, med andre ord verdiskaping.
Og kanskje vi i denne salen skulle fokusere litt mer på verdiskaping, eller hvordan vi skal unngå verdiskaping. Hylle industrien, snakke dem opp. Og ikke minst representanten Kolberg burde i hvert fall snakke som en Arbeiderpartirepresentant med et parti med industribakgrunn. Hylle industrien, og ikke bare si hvordan den skal gjøre det vanskelig for industrien å legge kjeppe i hjulene for industrien. Kongsbergs utvikling og produksjon av NASAMS i samarbeid med Raytheon er eksempelvis estimert å gi 2500 arbeidsplasser i Norge. Anskaffelsen av F-35 gir underleveranser til 9 norske bedrifter. Videre kan nevnes at Thales Norge, som har 220 ansatte som utvikler kryptoteknologi, Nammos produksjon av rakettmotorer til AMRAAM-missiler, antenner og kommunikasjonsutstyr produsert ved Comrod i Rogaland. Norsk forsvarsindustri har ikke klart dette i isolasjon, men som aktive deltakere i internasjonale samarbeidsprosjekter. Samarbeidsprosjekter har skapt bedre og rimeligere forsvarssystemer for alle deltakende nasjoner. Men internasjonalt materiellsamarbeid forplikter. Produksjon av komponenter og delsystemer er ofte unik, slik at samtlige samarbeidsland må delta og bidra. Et slikt samarbeid bygger tillit. Dersom et av produksjonslandene skulle nekte å levere komponenter til systemer grunnet politisk eller annen motstand mot eksport til et enkeltland, vil dette få konsekvenser for hele produksjonslinjen. Det betyr at det må etableres alternative produksjonslinjer. Da vil naturlig nok landet som avviser eksport til et enkeltland heller ikke få levert komponenter til systemer levert til andre land. Dette er til Senterpartiet og sluttbrukererklæring. Det er altså ikke mulig å innføre sluttbrukererklæring slik man har ambisjoner om. Det vil inngå et system som vil bli eksportert. Bedrifter mister da muligheten for produksjon for eksport. Internasjonalt materiellsamarbeid fører til gjensidig avhengighet. Det er viktig i et solidarisk NATO-perspektiv. Nettopp derfor er forsvarsindustrien en integrert del av norsk forsvars- og sikkerhetspolitikk. Utviklingen av F-35 er et godt eksempel på dette. Det samme gjelder Nammos rolle som eneleverandør av motorer til AMRAAM-missilene som benyttes på alle amerikanskproduserte jagerfly. I EU viser kommisjonen et stadig større engasjement for å få til utviklingssamarbeid på tvers av landegrensene. Det gjøres blant annet ved å bruke økonomiske insentiver gjennom de europeiske forsvarsfondene. Konklusjonen er at samarbeid lønner seg. Vi er nødt til å ha internasjonalt samarbeid på dette området, for det er for dyrt å utvikle egne systemer. Vi er nødt til å ha komponentproduksjoner og sette sammen i systemer, og så selge systemene samlet sett. Vi kan altså ikke melde oss ut, selv om det hadde vært ønskelig for enkelte. Ulike avskygninger av sosialister, enten de er røde, grønne eller gule, gjør det de kan for å sette kjepper i hjulene på forsvarsindustrien. Og de er alltid en heiagjeng av offentlig finansierte idealister på slep. Hvert år kommer det nye kreative forslag med mål om å gjøre eksportregelverket mer restriktivt, og som dermed vil gjøre forsvarsindustrien mindre konkurransedyktig. Så også i år, akkurat som i fjor. Dette er politikk på det minst seriøse, president. Leveranser av forsvarssystemet krever langsiktighet og forutsigbarhet. Leveranser som eksempelvis blir gjort i inneværende år, kan være basert på avtaler og kontrakter som blir inngått flere år tilbake. Ta Oman som eksempel. Salg av luftvern, NASAMS til Oman, er et slikt eksempel, hvor kontrakt ble inngått i 2014. Markedsføring og innsalg startet da noen år tidligere. Ingen protesterte den gangen. Oman er et eksempel på hvordan bordet fanger i internasjonalt samarbeid. Man kan ikke, som representanten Kolberg, si at industrien må være forberedt på. Nei, industrien kan ikke være forberedt på hva som skjer 15 år fremover i tid. Det industrien skal være forberedt på, det er å kunne levere reservedeler og vedlikehold til det utstyret den har levert. Det er industriens oppgave. Det har ikke noen oppgave om å være forberedt på at salget kan opphøre. Det er ikke dens oppdrag. NASAMS er et svært vellykket langvarig samarbeid mellom Kongsberg og amerikanske Raytheon. Og det ville selvfølgelig vært helt ødeleggende for dette og fremtidig samarbeid med Raytheon og USA om Norge hadde trukket seg fra NASAMS salg til Oman. Ja, president, hva ville skjedd da? Da ville det vært utenkelig at den amerikanske marinen hadde valgt NSM til sine overflatefartøyer. Og da hadde vi ikke kunnet produsere NSM, for det hadde blitt for dyrt, for vi hadde ikke hatt kunder. Og da hadde vi ikke kunnet produsere det, og da hadde vi mistet arbeidsplasser og høyteknologi. Greit også å gjøre representanter klare over at Oman vil operere NASAMS i 20-25 år fremover, som jeg nevnte i sted, president, og det forutsetter kontinuerlige leveranser av reservedeler, reparasjoner og oppgraderinger fra Norge. President, eksportkontrollregelverket virker etter hensikten. Midlertidig stans i salg av B-materiell til Saudi og A-materiell til UAE er gode eksempler på dette.
I begge tilfeller var det konkrete alvorlige hendelser som utløste behov for å ta en pause inntil situasjonen ble mer oversiktlig. Stans i salg av ulike typer forsvarsmateriell er et sterkt politisk signal som kan ha betydelig utenriks- og sikkerhetspolitiske konsekvenser, kanskje også på områder man minst forventer det, president. Det er derfor klokt at man puster med nesen og ikke fremmer populistiske forslag i Stortinget, som det ble gjort i dag, som kun har til mål, som formål å tilfredsstille et bakland av sympatisører, som har svært få forutsetninger for å se hele forsvarsindustrien og eksportindustrien i et større og bredt sammenheng, også forsvarspolitisk og sikkerhetspolitisk. Det er veldig enkelt å rive ned, president, men tar lang tid å bygge opp. Neste taler er Audun Lysbakken. Lysbakken. President, Norge trenger og skal ha en forsvarsindustri. Det gjør oss mindre avhengig av andre land. Det er en viktig forutsetning for det som er SV sitt mål, et sterkt nasjonalt forsvar. Og for å ha en forsvarsindustri så er også eksporten nødvendig. Det betyr ikke, president, at Norge kan eksportere våpen eller forsvarsmateriell til hvem som helst. For eksempel burde det være lett for Stortinget å bli enige om at norsk krigsutstyr ikke skal eksporteres til islamistiske diktaturer. Det er forstemmende, president, at vi igjen er i en situasjon hvor en lang rekke forslag som kunne gjort noe med en eksport som ikke er økonomisk avgjørende for den norske forsvarsindustrien, men som burde være en stor politisk belastning for Norge. Men at disse forslagene igjen og igjen ikke bare blir nedstemt, men blir nedstemt av et overveldende flertall på Stortinget. Vi opplever katastrofen i Jemen. En menneskeskapt katastrofe med enorme lidelser som resultat, drevet fram av en koalisjon ledet av Saudi-Arabia med en rekke islamistiske diktaturer, direkte eller indirekte støttet av amerikanerne. Og Norge har solgt krigsutstyr til land i den saudiledede koalisjonen. SV har igjen og igjen bedt om stans i det her. Etter hvert har regjeringen kommet oss et stykke i møte, men det gjenstår fortsatt mange spørsmål, for eksempel knyttet til eksport på eksisterende lisenser til både Emiratene og Saudi-Arabia. Tyskland har for eksempel, og dette setter alt snakk om at vi har verdens strengeste regelverk i sitt rette perspektiv, stanset all eksport også på eksisterende lisenser og kontrakter. Vi får ikke svar fra regjeringen på hvor mye eksport som pågår, og regjeringen vil ikke engang offentliggjøre hvorfor, og det går inn i det mønsteret av pinlig treghet og taushet som preger denne regjeringen i møte med Saudi-Arabia og andre islamistiske diktaturer. Og det er jo underlig, president. For det er jo høyresiden i norsk politikk som oftest ellers snakker høyest om dette med islamisme. Men representanten Tybring-Gjedde har åpenbart ingen problemer med å selge krigsutstyr til islamistiske regimer. Det er et ganske spesielt paradoks, president. Redd Barna sin landdirektør for Jemen har vært ute i dag og kalt norsk eksport av krigsutstyr til landene som fører krig i Jemen for en skam. Og jeg synes at den meldingen fra en som virkelig kjenner virkeligheten i Jemen i dag burde gjøre inntrykk på Stortinget. Så jeg er glad, president, for at Arbeiderpartiet er kritisk til regjeringens håndtering av eksport til Emiratene og Saudi-Arabia. Men jeg må jo samtidig da få påpeke at i denne innstillingen støtter ikke Arbeiderpartiet ett eneste forslag som kan skjerpe fortolkningen av eksisterende regelverk eller forbedre det. Og det nytter lite å snakke høyt om dette hvis ikke vi også er villige til å stemme for handling. Og når det gjelder konkrete forslag om å skjerpe regelverket, så er det altså mulig å stemme for SV sitt forslag om å stanse all eksport til land hvor militærvesenet er systematisk i bruk for å undertrykke befolkningen. Det står ikke i veien for å gjøre skjønnsmessige vurderinger av hvilke land som faller inn under en sånn kategori, men vi må åpenbart skjerpe
prinsippene i det norske regelverket. Og hvis en mener at regelverket er godt nok, så kan en også stemme for SV sitt forslag om å skjerpe fortolkningen. Men også det forslaget ser vi ut til å bli stående ganske alene om. Vi burde, president, i dag sette et punktum for tanken om at diktaturer i Midtøsten skal være et voksende eksportmarked for norsk våpenindustri. Vi burde sørge for at det regelverket vi har, som på mange områder er strengt, blir tolket tydelig i tråd med dette. Og regjeringen burde i forbindelse med det klare å være mye tydeligere, og det er bare å se på den saken som ligger ute på VG nå, om den brutale undertrykkingen i Saudi-Arabia, mye tydeligere i sin melding om hva Norge syns om disse regimene. Også selv om regjeringens beste venner i Washington fortsetter å holde sin beskyttende hånd over dem. Og med det, president, skal jeg gjøre noe veldig viktig, nemlig å ta opp SV sine forslag i innstillingen. Det er godt. Da har representanten tatt opp de forslagene som representanten refererte til, og neste taler er Une Bastholm. Bastholm. Takk, president. Jeg vil begynne med å takke utenriksministeren for avklaringen i november om at Norge ikke vil tillate nye salg av forsvarsmateriell til Saudi-Arabia. Det er jo åpenbart et veldig viktig og veldig riktig skritt. Jeg tror det betyr veldig mye for veldig mange nordmenn å vite at vi ikke eksporterer krigsmateriell til Saudi-Arabia i denne situasjonen. Men dessverre så gjelder jo altså ikke allerede utstedte lisenser, og salget burde, mener jeg, blitt stoppet for lenge siden. President, krigen i Jemen har pågått i 4 år. 4 år. FN kaller situasjonen i Jemen for vår tids største humanitære katastrofe. Hvert tiende minutt dør et barn i Jemen. Titusener av sivile har allerede blitt drept, og millioner er på flukt som følge av krig, tørke og en langvarig blokade. Vi kan ikke se bort, selv om det gjør vondt å se på. Særlig ikke når vi er en del av problemet. For i løpet av denne perioden har Norge tjent millioner av kroner på salg av krigsutstyr til landene som er involvert. I 2017 solgte Norge våpen og militært materiell for 187 millioner til landene i koalisjonen. Det vi eksporterte, dem vi eksporterte mest til, var Emiratene, 76 millioner kroner, og Kuwait, 66 millioner kroner. Inntjeningene til Norge har vært høy gjennom hele borgerkrigen, og den var aller høyest i 2016. President, vi skal ikke tillate at salg av våpen og ammunisjon til områder, at vi selger våpen og ammunisjon til områder hvor det er krig, eller krig truer, eller til land hvor det er borgerkrig. Men likevel selger vi altså fortsatt krigsmateriell til land som er involvert i konflikten i Jemen. Og som vi kjenner til, så viste altså internasjonale medier i fjor vinter bilder og film av norske våpen som de sier har dukket opp utenfor kysten av Jemen. Og at vi ikke kan avvise at norske våpen har blitt brukt i konflikten i Jemen, ja, det mener jeg er veldig alvorlig, og jeg kan ikke forsvare det overfor innbyggerne selv. Jemen aktualiserer spørsmålet om norsk våpeneksport og kontrollen med den. Det er åpenbart at vi trenger et strengere regelverk, en bedre oppfølging av det regelverket som finnes, og mye større åpenhet rundt eksport av norsk militært materiell. Jemen er bare ett av flere eksempel. De Grønne har lenge sagt at all eksport til autoritære regimer bør opphøre. Vi burde ideelt sett kun selge militært materiell til våre allierte, og også kreve sluttbrukererklæring fra dem, så vi vet hvor utstyret ender opp. Og vi burde kreve garantier, president, for at krigsmateriellet ikke blir brukt til angrep utenfor eget territorie. I den forbindelse burde også eksportmeldingen inneholde en begrunnelse for hvorfor en søknad ble godkjent, og den bør legges frem på vårhalvåret, året etter eksporten er gjennomført, og ikke så sent som nå. Det er et viktig skritt, president, at regjeringen avslutter salget av våpen til Emiratene i desember 2017, og av militært materiell til Saudi-Arabia nå i november i fjor. Men det er vanskelig å forstå hvorfor ikke det kunne skje før. Vi burde ikke eksportere våpen, ammunisjon eller noe annet militært materiell til de involverte landene, så lenge krigen raser i Jemen. Og jeg har sett at SV har lagt frem et representantforslag som tar opp nettopp det, og vi kommer til å følge den behandlingen nøye og håper på en grundig, men også en rask behandling
av hvorvidt Norge skal kunne selge materiell til de involverte landene i koalisjonen. Miljøpartiet De Grønne kommer også til å stemme for alle mindretallsforslagene i saken i dag. Takk. Neste taler er Bjørnar Moxnes. Moxnes. President, i dag er Redd Barnas landdirektør for Jemen i Norge. Han har med seg en bønn fra Jemens sivilbefolkning, nemlig å slutte å eksportere norsk krigsmateriell til islamistregimer som dreper og utarmer Jemens barn, kvinner og menn. Mens vi snakker i dag, så bombes byer, skoler, sykehus, hjem og markeder, samtidig som innførsel av livsnødvendig mat og medisiner blokkeres. Flere av islamistregimene som dreper Jemens sivile tusentals er væpna med norsk krigsmateriell som den sittende regjeringen har gitt tillatelse til å eksportere. På Stortingets dagsorden så står det at tema for debatten i dag er innstilling 81 S om eksport av forsvarsmateriell fra Norge i 2017, eksportkontroll og internasjonalt ikke-spredningsarbeid. Det vi egentlig diskuterer, det er hvorvidt Norge skal selge krigsmateriell til islamistregimer som nå dreper uskyldige for fote i Jemen. Det vi tar stilling til i dag, det er om vi hører på barnas bønn om at Norge skal slutte å bidra med materiell til denne krigen, eller om vi skal ignorere Redd Barna og heller gi for ønske at norsk våpenindustri skal tjene penger på disse regimenes krigføring mot sivile. Det er helt riktig at regjeringen stanset eksporten av såkalt A-materiell til Emiratene i 2017 og B-materiell til Saudi-Arabia i 2018, men det var etter at regjeringen var tatt for å ha sagt at det er greit å eksportere krigsmateriell til disse regimene. Det vi krever nå, det er resolutt og tydelig handling, og Rødt støtter forslagene om innstramninger fra opposisjonen i innstillinga. I tillegg fremmer vi tre forslag som kan være med på å gjenreise sunn fornuft og demokratisk kontroll over norsk eksport av krigsmateriell. Det første forslaget er å be regjeringen utrede om forståelsen av begrepene krig eller borgerkrig i regjeringens 1959-vedtak bør endres for å hindre salg til land som deltar i væpnede konflikter med store sivile lidelser. Det var et enstemmig storting som ga sin tilslutning til 1959-vedtaket om at Norge ikke selger militært materiell til land hvor det er krig eller krig truer, eller til land hvor det er borgerkrig. Sittende regjering har i realiteten brutt med vedtaket når den har solgt militært materiell til regimer som kriger i Jemen. På side 16 i den siste våpeneksportkontrollmeldingen skriver regjeringen at, citat, «Praksis har vært at stater som intervenerer etter samtykke fra et lands lovlige myndigheter ikke anses omfattet av 1959-vedtaket», citat, slutt. Konsekvensen av en sånn tolkning er at Norge ikke vil nekte salg av krigsmateriell til stater som deltar i borgerkriger mot væpnede grupper i eget land. Derfor bør Stortinget nå vedta at dette utredes grundigere. Vårt andre forslag er å utrede om skille mellom varekategori A og B i UDs retningslinjer for eksport av krigsmateriell bør endres, fordi det simpelthen ikke er belegg for argumentet om at eksport av militært materiell av B-kategorien ikke brukes til å ramme sivile. Det siste forslaget, president, er å be regjeringen utøve aktivt eierskap i våpenselskapet Nammo for å legge ned Nammos eksportkontor i Emiratene som deltar i krigen mot Jemen. Norge har en regjeringserklæring med Stortingets tilslutning om at vi ikke skal selge militært materiell til land hvor det er krig eller borgerkrig, så var da poenget med et selskap der den norske staten er majoritetseier, at de skal ha et eksportkontor i et islamistregime som deltar i en av verdens verste kriger.
Rødt er ikke mot norsk våpenproduksjon, men vi er mot regjeringens politikk for våpeneksport som bidrar til krigsforbrytelser og humanitær katastrofe, og som gjør norske våpenprodusenter og arbeidsplasser avhengig av eksport til verdens mest brutale islamistregimer, og avhengig av at de fortsetter å krige og kjøpe norsk krigsmateriell for å sikre sin videre eksistens. Så med det, president, tar jeg opp Rødts tre forslag til saken. Da er representanten tatt opp sine tre forslag. Neste taler er utenriksminister Ine Eriksen Søreide. Utenriksminister Eriksen Søreide. President, først så vil jeg si meg enig med alle de som har gitt uttrykk for, og det er jo også en enstemmig komiteinnstilling som gjør, at forsvarsindustrien er viktig for Norge. Den er viktig for vår beredskap, den er viktig for utvikling av høyteknologi, og den gir betydelige arbeidsplasser, og ikke minst har den også stor overføringsverdi til sivil sektor, som er viktig for norsk innovasjon. President, regjeringen bestreber seg på å legge frem saken for Stortinget tidlig, og la den derfor frem innen andre kvartal i 2018, og den debatteres altså nå. Den har blitt fremlagt årlig siden 1996, og Norge praktiserer en betydelig grad av åpenhet om dette spørsmålet. Som komiteen har bemerket, så har eksportverdien økt fra 2016 til 2017, som er årstallet for stortingsmeldingen. Det har særlig to hovedårsaker. Det ene er, som flere har vært inne på, at en del langvarige leveranser som går over flere år, har store leveranser i 2017. Og det gjelder særlig Oman og Polen. Det andre er at det har vært en fordyrelse på denne type materiell som gjør at verdien da også øker. Presidenten har også gitt 25 avslag på lisenssøknader i 2017. Både forsvarsindustrien og eksportkontrollen er en integrert del av norsk forsvars- og sikkerhetspolitikk. Vi har et omfattende og et strengt kontrollregelverk, og det skal det også være. Og president, jeg vil også minne om at det å skape forutsigbarhet for forsvarsindustrien, som jeg tror vi alle i denne sal er opptatt av, det innebærer også at vi har praktisert dette regelverket likt gjennom vekslende regjeringer over svært mange tiår. De store endringene som har skjedd var jo først 1959-vedtaket, så presiseringen i 1997 som gjaldt særlig menneskerettigheter, og ikke minst den presiseringen denne regjeringen gjorde i 2014 når det gjaldt B-materiell. Og det er en presisering som jeg ikke har oppfattet at det er uenighet rundt. Det var en eksplisitt innstramming i retningslinjene når det gjelder B-materiell, som gjør det klart at lisens kan avslås dersom det er åpenbar fare for at den militære teknologien eller det militære utstyret som skal eksporteres kan bli brukt til intern undertrykking. Tidligere så var regelen at lisens for B-materiell skal gis når det foreligger dokumentasjon som godtgjør sluttbrukere. Så det er altså en innstramming. Og president, regjeringen har også gjort to vurderinger i min tid som utenriksminister, nemlig både å suspendere allerede gitte lisenser for A-materiell til de Forente Arabiske Emirater. Det andre er å suspendere B-lisensene, og ikke innvilge nye B-lisenser til Saudi-Arabia. Og president, det hersker åpenbart enkelte misforståelser som jeg tror det er viktig at vi oppklarer i denne sal. Norge har aldri tillatt salg av våpen og ammunisjon, såkalt A-materiell, til Saudi-Arabia. Det er et viktig premiss for debatten, for når man hører debatten så kan det virke som det motsatte er tilfelle. Det andre er, og det mener jeg også er viktig å understreke, vi har ingen holdepunkter for å si at norskprodusert materiell er brukt i krigen i Jemen. Og her synes jeg også det tidvis, ikke først og fremst i denne sal, men andre steder, gjøres en direkte kobling mellom en tidligere eksport og at utstyret skal være brukt i Jemen. Det er en organisasjon som hevda at det fantes en mindre mengde norsk materiell i Jemen. Det har norsk UD
ettergått. Vi fant de påstandene alvorlige. Det vi har gjort er både å bruke det internasjonale systemet, vi har brukt FN-delegasjonene våre i Genève og New York. Vi har også hatt møter med den aktuelle organisasjonen som ikke har kunnet legge fram dokumentasjon, og vi kan altså ikke verifisere dette. Og jeg mener det er et viktig poeng i sammenhengen. President, FN-rapportene som det vises til, som viser grusomhetene ved krigen i Jemen, som jeg ikke tror noen på noen måte underslår, har altså ikke omtalt Norge i sine rapporter. Vi er altså i en situasjon hvor vi praktiserer et strengt regelverk. Det har vært gjort over flere tiår, og vi tar selvsagt beslutninger når vi ser at forholdene endrer seg. Det har vi gjort ved å suspendere lisenser. Det har vi også gjort ved å ikke utstede nye B-lisenser. Og hadde vi ikke gjort dette, så ville vi nettopp ikke fulgt regelverket. Og derfor er jeg altså uenig med representanten Kolberg, som mener at dette skaper en unødvendig uforutsigbarhet for industrien. Det vet industrien godt at de må leve med, så lenge man eksporterer blant annet i områder av denne typen. Det åpnes for replikkordskifte med inntil 7 replikker, og første replikant er Martin Kolberg. Kolberg. President, det er ingen grunn til å tvile på at utenriksministeren er liket med hele denne stortingssalen er enige om at situasjonen i Jemen er en forferdelig tragedie, humanitært, menneskelig, sosialt, demokratisk. Vi har forstått det. Hun sier at i sitt innlegg nå at det er helt tydelig at hun er veldig sikker på at norsk materiell ikke er blitt brukt. Hun er så sikker som hun kan. I midlertid så er det ikke slik at vi kan være helt sikre på at det er situasjonen, tatt i betraktning at vi faktisk over tid har eksportert så mye materiell. Og jeg vil ha utenriksministeren med meg på resonemanget rundt, er da den norske forståelsen av regelverket og praktiseringen av det, slik utenriksdepartementet har gjort i disse sammenhengene, innenfor det som er Stortingets intensjon? Utenriksminister Eriksen Søreide. President, først så tror jeg det er viktig å understreke, som jeg også nettopp sa fra talerstolen, at vi har altså gjort de undersøkelsene vi kan. Vi har bedt om at dokumentasjon fremlegges, vi har brukt det internasjonale systemet, og det er ingen som har kunnet verifisere dette, og FN nevner heller ikke Norge i sine rapporter, som representanten Kolberg var inne på i sitt innlegg. Det betyr ikke at jeg står her og utsteder garantier, og det vil jeg aldri finne på å gjøre, det tror jeg heller ikke representanten Kolberg ville gjort, dersom han var statsråd. Men vi har gjort de undersøkelsene vi kan, og vi har etterspurt den dokumentasjonen som denne organisasjonen hevda å ha. President, jeg mener at vår praktisering av regelverket, den strenge, tydelige og forutsigbare praktiseringen av regelverket, som tar høyde for at man av og til enten må suspendere lisenser, ikke innvilge lisenser, eller på andre måter treffe tiltak, det er helt i tråd både med 1959-vedtaket, det er i tråd med 1997-presiseringen, det er i tråd med den innstrammingen som kom i 2014, og det har altså vært praktisert på tilsvarende måte gjennom vekslende regjeringer og flere tiår, og det er det som skaper den nødvendige forutsigbarheten for industrien. Jeg følger opp da i forlengelsen av dette resonemangene, som vi kanskje skal utdype litt mer fra den andre talestolen litt senere, president, men det er bare dette med hvorfor gjenstår det da at ikke regjeringen stopper B-materiell til Emiratene når vi ser denne situasjonen vi nå har? For det er ikke gjort. Utenriksminister Eriksen Søreide. Ja, president, som flere har vært inne på her, så valgte da regjeringen å suspendere A-lisenser i desember 2017. Og vi hevet også terskelen for innvilgelse av B-lisenser og flerbruksmateriell til militærbruk. Og det var altså ut fra en førevarebetraktning på akkurat samme måte som vi nå har gjort med å suspendere og ikke innvilge nye B-lisenser til Saudi-Arabia. Vi har som sagt ingen indikasjoner på at materiellet skulle være brukt i krigen i Jemen, men vi ønsker likevel å være førevar, fordi at et av de vurderingskriteriene vi gjør er risikoen for avledet bruk nettopp i Jemen. Og derfor så har vi da gjort den vurderingen at de lisensene det her er snakk om, har vi altså hevet terskelen for å innvilge. Og det handler jo blant annet om sikkerhetsvurderinger, det handler også om hvilket type materiell vi snakker om. Og det er en linje som jeg opplever at ikke har møtt motstand heller i Stortinget. Neste replikant er Jette Christensen.
Kristensen. President, jeg vil takke utenriksministeren for å ha ryddet litt i debatten mot slutten. Det har det vært behov for. Men det er også behov for å ha en forutsigbarhet når det kommer til å tolke regelverk og tolke lover. Et eksempel er i tolkningen av FNs våpenhandelstraktat, så legger regjeringen til grunn at det går an å skille mellom parter i borgerkrig, men det gjør ikke traktaten. Det er bare et eksempel på grunnen til at jeg mener det er et behov, president, for å rydde tolkningsgrunnlaget, for å klargjøre hvordan man forholder seg til disse traktatene, sånn at man kan gi en forutsigbarhet i måten regjeringen opphever dette her. Arbeiderpartiet har i sine merknader i saken foreslått at regjeringen kommer til Stortinget gjennom den årlige stortingsmeldingen, der de går gjennom de skriftlige innspillene fra NIM, som i denne saken her særlig har vært bekymret for det folkerettslige grunnlaget. Mitt spørsmål er, president, vil statsråden gjøre det? Utenriksminister Eriksen Søreide. Ja, president, vi har selvsagt lest innspillet fra NIM grundig, og jeg tror også det kanskje hersker noen misforståelser, fordi at sånn som innspillet fra NIM leses, så kan det tolkes dit hen at regjeringen har en tolkning som sier at dersom man er innenfor 1959-vedtaket, så kan man se bort fra ATT. Det kan vi selvsagt ikke. ATT er en folkerettslig bindende avtale som Norge har sluttet seg til. Den binder Norge og vår lovgivning og vår tolkning. Så vi er altså enige i det NIM skriver om at det ikke er et skille mellom ulike former for konflikter. Poenget er bare at vi både gjennom 1959-vedtaket, som har ligget i grunn i Stortinget i mange tiår, og ATT gjør enkeltstående vurderinger for hver lisenssøknad som kommer. Og den måten å tolke det på har også vært gjort lenge, helt siden ATT ble ratifisert for norsk del. Og jeg vil også understreke at fra vår side så kan vi gjerne omtale dette i den neste eksportkontrollmeldingen, dersom det bidrar til større klarhet om praktisering. Neste replikant er Liv Signe Navarsete. Navarsete. President, norsk våpeneksport er viktig. Norsk produksjon av våpen er viktig. Likevel så er det mange dilemma knyttet til det. Og bare her i dag så hevder da statsråden at vi er sikre på at norske våpen ikke har blitt brukt i Jemen, mens en i media og fra andre representanter også i denne sal hører ytringer om det motsette. Vil det ikke være bedre om Norge utarbeider en sluttbrukererklæring, og at den forplikter de en selger våpen til, at disse ikke skal komme på avveget og brukes av land som da krenker menneskeretter og er i krig med andre land? Vil ikke det være et... Hvorfor er statsråden og regjeringen imot å gjøre en slik jobb? Utenriksminister Eriksen Søreide. Ja, president, her er det to åpenbare feil. For det første, det er ikke riktig, som representanten Navarsete sier, at jeg har sagt at vi er sikre på. Jeg har tvert imot sagt at vi har gjort alle de undersøkelser vi kan. Det har ikke vært noen som har kunnet fremlegge dokumentasjon, heller ikke den organisasjonen som hevda at det fantes en mindre mengde norsk materiell funnet i Jemen. Og vi har også brukt internasjonale kanaler for å få klarlagt dette. Det er ingen som har kunnet dokumentere det, og FN har heller ikke i sine rapporter nevnt Norge. Så, president, er Norge heller ikke imot sluttbrukererklæring. Det er også sånn at retningslinjene er veldig tydelige på at sluttbrukerdokumentasjon alltid kreves. Og det er viktig, fordi vi ønsker å ha klarhet i hvem som bruker materiellet, og forsikringer fra de myndighetene vi jobber sammen med og eksporterer til, om at det er tilfelle. Så, president, jobber vi også internasjonalt for å få til bruk av sluttbrukererklæring også i andre sammenhenger. Det har det foreløpig ikke vært mulig å få enighet om, men det er et arbeid denne regjeringen har gjort. Det gjorde også den forrige regjeringen. Navarsete.
Det er i alle fall nødvendig, president, å rydde opp i begrepsbruken. For i handsamlingen av denne saken har vi fått svært mange innspill fra mange organisasjoner, og det er også, du kan kunne lese på nettet, mange leserinnlegg, NRK Ytring og så videre, der nettopp dette er tema, at Norge ikke har en tilstrekkelig sluttbrukererklæring. Kan statsråden da gjøre greie for hva som er divergensen mellom det hun sier og det som mange organisasjoner som Changemaker med mange flere da hevder at Norge bør utarbeide. Som jeg oppfatter statsråden, sier hun at Norge har en tilfredsstillende sluttbrukererklæring. De som var på høring og de som har levert innspill til oss hevder det motsatte. Da er det greit å få vite hva ligger den forskjellen. Utenriksminister Eriksen Søreide. Ja, president, jeg kan bare forholde meg til regelverket sånn det er og sånn det praktiseres, og sånn sett ikke ta stilling til hva andre kan ha sagt på høring. Men det er altså i retningslinjene tydelige regler som stiller krav til sluttbrukerdokumentasjon. Det kreves alltid i forbindelse med forsvarsmateriell eksport. Og så har vi også to ulike landgrupper innenfor de som kan motta eksport av A-materiell, altså våpen og ammunisjon, hvor de landene som er utenfor NATO-kretsen, nærstående kretsen, der krever man også alltid en klausul mot reeksport. Og dette er jo et viktig poeng i denne sammenhengen, rett og slett fordi at reeksport er også en side ved eksport av forsvarsmateriell som vi selvfølgelig har oppmerksomhet om. Og derfor så, ifølge reglene som de praktiseres, og som de ble praktisert også da Navarsete satt i regjering, så er det altså det som gjelder. Neste replikant er Audun Lysbakken. Lysbakken. President, det ligger omtale av en rapport på VG sin forside nå om saudi-arabiske myndigheter sin behandling av kvinneaktivister i fengsel, og sammen med Jemen-krigen som vi har snakket om i denne debatten, så viser det hva slags skrekkregime det vi har med å gjøre. Derfor er det bra, og det var et viktig steg, at regjeringen stoppet inngåelse av nye lisenser for eksport av B-materiell, krigsutstyr, til Saudi-Arabia. Men vi har ikke fått svar på hvor mye eksport som kan pågå på eksisterende lisenser. Og jeg vil spørre utenriksministeren for det første om det er mulig å gi Stortinget nye opplysninger om det nå. For det andre, om hun i lys av de stadig verre rapportene som kommer om dette islamistiske skrekkregimet sin behandling både av sivilbefolkningen i Jemen og egne innbyggere, om regjeringen vil, som Tyskland, vurdere å stanse all eksport også på eksisterende lisenser. Utenriksminister Eriksen Søreide. Ja, president, som jeg har vært inne på et par ganger, så er det jo viktig både å undersøke at vi er i en veldig annen situasjon enn veldig mange av våre nærstående land, som jo i lang tid har eksportert både våpen og ammunisjon til Saudi-Arabia. Det har Norge aldri gjort. Og den beslutningen vi fattet om å ikke vurdere nye B-lisenser, og da for så vidt ikke suspendere de få B-lisensene som fantes, var basert nettopp på det. De hadde svært lav verdi, og det var veldig, veldig få. De representerte ikke noen risiko for bruk i strid med retningslinjene. Det var reservedeler til radio- og kommunikasjonsutstyr. Per januar i år, altså per nå, så er ikke den lisensen lenger aktuell. Den andre, det gjaldt altså reparasjon av noen kabler til observasjonsposter, og det er etter vår vurdering vurdert dit at det verken er risiko for avledet bruk i Jemen, eller at det er noe som skulle tilsi at man ikke kunne gjøre den ene reparasjonen, og det handler faktisk også om forutsigbarhet for de bedriftene som er involvert i den. Neste og siste replikant er Une Bastholm. President, mitt spørsmål dreier seg om åpenheten og Stortingets mulighet til å debattere våpeneksportpolitikken, fordi jeg mener også at denne debatten viser veldig tydelig at vi får en veldig forsinket debatt når meldingen kommer over et år etter eksporten har foregått. Og nå, i dag, så skulle vi egentlig debattert 2017-eksporten. Utfordringen med det selvfølgelig er jo at verden endrer seg veldig fort. Så vet vi jo også at Stortinget flere ganger gjennom anmodningsvedtak har bedt om at meldingen leveres tidligere. Og mitt spørsmål er,
hvorfor den ikke gjør det, om statsråden kan informere litt mer om hva det er som begrenser regjeringen fra å kunne levere den meldingen mye tidligere neste år. Ja, president, det er jo nettopp 2017-tallene vi diskuterer i dag i den stortingsmeldingen som nå foreligger. Den ble levert mye tidligere enn det som nok har vært vanlig. Den ble levert i juni 2018. Og grunnen til at den ikke kan komme særlig mye før er rett og slett kvalitetssikring av tallene. All forsvarsindustri er pålagt å rapportere kvartalsvis om den reelle eksporten som er gjennomført. Og det betyr at per i dag så er de ferskeste tallene vi har per 30. september 2018, fordi man rapporterer kvartalsvis, og vi må gjøre kvalitetssikring av de tallene før vi legger frem en melding for Stortinget. Så vi, da vi leverte i juni 2018, så var det mye tidligere enn det som tidligere har vært, men det er nok også noe av det raskeste vi kan klare, nettopp fordi at det er etterhåndsvis rapportering, og vi må kvalitetssikre tallene. Da er replikkordskiftet omme, og vi går tilbake til den ordinære talerlisten. Neste taler er Christian Tybring-Gjedde, og de som har ordet heretter vil ha 3 minutter taletid. Tybring-Gjedde. President, jeg ønsker å komme med noen kommentarer til SVs representant Lysbakken, som først han sa at han ønsket å ha en forsvarsindustri, og han ønsket å eksportere. Det var det første jeg sa. Da hadde vi det på plass. Og så kom det alle disse tingene som gjorde at det var nesten umulig å eksportere, eller jeg vil si helt umulig å eksportere. Og i forslag nummer 7 fra SV så står det: Stortinget ber regjeringen om at krav om sluttbrukerdokumentasjon blir praksis ved all eksport av forsvarsmateriell, også til NATO-land og nære allierte. Altså, sluttbrukererklæring skal være alltid. Og hva skjer da når man er komponentproduksjon av forsvarsmateriell? Man har en avansert teknologi, en avansert produksjon og et avansert komponent som går inn i et større forsvarssystem, gjerne amerikansk, som norsk forsvarsindustri samarbeider med. Og hvis da Amerika utgjør kanskje 70-80% av dette forsvarssystemet, mener man da at Norge skal be USA, Raytheon eller Lockheed eller hvem man ser, at de ikke skal eksportere det til land som Norge ikke liker? Det kan man selvfølgelig mene, men da blir ikke noe salg. Det er en umulighet. Det vil være det amerikanske eksportregelverket som gjelder. Det er som absolutt alle land produserer omtrent likt. Ja, så kunne vi hatt et internasjonalt eksportregelverk. Det kan man jobbe for, og det er sikkert mange i FN som setter i gang med et sånt prosjekt. Men det foreligger altså ikke. Men dersom det er, som også utenriksministeren er inne på, dersom vi snakker om sluttbrukeren for re-eksport, nemlig hele systemer eller hele våpen eller ting som fungerer autonomt, da er en sluttbrukererklæring selvsagt nødvendig. Hvis vi eksporterer et system, noe som vi gjør i veldig liten grad, til et annet land, så kan vi selvfølgelig be om at dette ikke reeksporteres til et annet land som vi ikke ønsker å eksportere til. Så bare en sånn oppfatning om hva sluttbrukererklæring er, i stedet for at vi debatterer den samme debatten hvert eneste år i denne salen. Jeg vil gjerne ha svar på, er det slik, som Lysbakken da sier, at man kan fortelle Raytheon, Lockheed Martin eller Northrop Grumman eller hvem det skulle være, at de ikke kan eksportere til land som det amerikanske eksportregelverket tillater. Og hvis vi da sier, da kan vi ikke eksportere, da mister vi altså den kontrakten og den muligheten til å produsere i Norge. Hvordan skal vi da eksportere? Det er jo et interessant spørsmål. Og hvor dyrt blir det ikke da å produsere? Skal vi produsere for eget forsvar når vi trenger kanskje 3 enheter av noe, 5 enheter av noe annet og 10 enheter av noe annet? Det blir vanvittig kostbart. Vi har ikke råd til det, det er ikke mulig å få til, fordi at forsvarssystemet i dag er så avanserte og teknologisk avanserte og så dyre, at det er ikke mulig. Det krever samarbeid, og derfor er ikke sluttbrukererklæring mulig på komponentproduksjon. Det er rett og slett ikke mulig. Neste taler er Audun Lysbakken. Lysbakken. President, vel, hele mitt innlegg handlet om hvorfor det burde være umulig å eksportere norsk krigsutstyr til diktaturer. Det står til og med i det eksisterende regelverket at det ikke skal skje, men det skjer likevel på grunn av måten dette tolkes på. Det mest forunderlige med disse debattene, synes jeg, det er jo at Fremskrittspartiet, som er det partiet som i den norske innlandske debatten er de mest høylytte i sin kritikk av autoritær islamisme og islamistiske diktaturer, er det partiet som i denne salen
er mest mot et hvert tiltak som kan sørge for at Norge ikke eksporterer krigsutstyr til nettopp sånne regimer. Det er veldig rart, president. Det er altså SV som er konsekvent i holdningen til denne typen diktaturer, og som vil at Norge skal vise en tydelig holdning til Saudi-Arabia, til Emiratene, til andre diktaturer, som Christian Tybring-Gjedde i andre sammenhenger sier han imot, men som han også vil forsvare eksport av krigsutstyr til. Det er et stort paradoks, president. Jeg ba om ordet for en kort stemmeforklaring. Det er fremmet tre løse forslag fra Rødt. Dette som går på å gjennomgå A- og B-kategoriene har SV foreslått før. Det er et klokt forslag. Det vil vi stemme for. Vi mener også at det første utredningsforslaget er klokt. Så vi vil stemme for de tre forslagene som Rødt har fremmet, president. Da har ingen flere bedt om ordet, og debatten i sak 2 er avsluttet. Sak 3, interpellasjon for representanten andre enn Skjelstad til landbruks- og matministeren. Norge er en eksportverdensmester når det gjelder fiskeriprodukter. Vi selger norsk fisk i det nære og fjerne utland, og det norske merkevaren står sterkt. Til tross for tungt norsk engasjement på landbruksmesser Grønne Våche og andre initiativer, har eksporten av norske landbruksvarer enda ikke sett samme dimensjoner. I norsk landbruk står vi nå overfor en overproduksjon på en rekke områder, som gjør at eksport burde være en naturlig del av løsningen. Senest når eksportstøtteordningen blir borte i 2021, blir behovet for mer eksport enda mer fremtredende. Dagens eksportstrategi er gammel og gir ikke den tyngden innen eksport som vi trenger. Hvor ser statsråden for seg at fremtidens eksportmarkedet for norske landbruksvarer er, og hva tiltak bør vi gjennomføre for å gjøre norsk sau til en eksportsuksess på lik linje med norsk laks? Interpellant andre enn Skjelstad. Skjelstad. President, som også presidenten redegjorde for, så er jo vi en eksportverdensmester når det gjelder fiskeriprodukter. Og paradokset oppi det, når jeg også har ført og reist mye, det er at norsk fisk, både i nær og fjern utland, er nettopp den merkevaren som står veldig sterkt. Og i dere, og i med det bakteppet med at vi har en betydelig, at vi når grensene i forhold til produksjonene innenlands, så er det naturlig å reise en sånn interpellasjon som det som jeg har gjort som ligger på bordet i dag. Fordi at jeg tror at gjennom det her så er vi også nødt til å se hva ligger mulighetsrommet fremover. Og eksempelvis da, hvordan da kan et eksportmarked for norske landbruksvarer, som vi ser er stor suksess innenfor sjømat, kan gjøres gjeldende eksempelvis innenfor både norsk sau, men også andre deler av landbruksproduksjonen, gjøres på lik linje som det vi ser på norsk laks. Og det tror jeg er et relevant når vi er kommet inn til det som vi er på mange måter nå, når vi ser også at vi har avviklet noe eksportstøtten i forhold til blant annet Jarlsbergost, så trenger vi nå altså noe nye grep for oss å komme oss videre. Og derfor så ønsker jeg da å stille da landbruksministeren det spørsmålet. Neste taler, statsråd Bård Hoksrud. Hoksrud, vær så god. President, norsk landbruksproduksjon og landbrukspolitikk har i stor grad vært innrettet mot hjemmemarkedet. For melk og kjøtt har målsettingen vært at norsk produksjon i størst mulig grad skal dekke hjemmemarkedets behov. Det samme gjelder for korn- og grøntsektoren. Samtidig har det også vært eksport av landbruksvarer der det har vært forretningsmessig grunnlag for det. For eksempel av norsk Jarlsberg, der 7-8% av norsk melkeproduksjon er utnyttet til eksport. For kjøtt derimot har eksporten hatt mer karakter- og reguleringseksport for å løse et midlertidig overskudd i det norske markedet. De siste årene har vi sett økt optimisme og stor investeringslyst i landbruket. Utviklingen har gitt en rask økning i produksjon, særlig i kjøttsektoren, for storfe, der det gjennom årene har vært betydelig supplerende import til norsk produksjon. Forventes det at økt norsk produksjon etter hvert vil dekke det nasjonale forbruket.
Selv om pilene peker oppover for norsk landbruk og næringsmiddelindustri, medfører utviklingen også dels betydelige utfordringer i markedet for noen produksjoner. For svin og sau er det nå overskudd i det norske markedet. Tidligere har norsk landbruk kunnet regulere overskuddproduksjon gjennom eksport. Som følge av ministervedtak i WTO i Nairobi 2015 vil ikke Norge lenger kunne gi eksportstøtte for landbruksvarer. Eksportstøtten skal fases ut innen utgangen av 2020. Dette vil særlig ha konsekvenser for osteeksporten, men også for eksport av bearbeidet landbruksvarer, smør og svinekjøtt. Utfordringene knyttet til avsetning av den økende norske landbruksproduksjonen preger nå sektoren. Det er nylig iverksatt tiltak for å balansere markedet, i første rekke i kjøtt- og melkesektoren. Dette er viktig og nødvendig tiltak, men i et mer langsiktig perspektiv vil konkurransedyktighet i sektoren og utvikling av og innpass i nye markeder være meget viktig. Konkurransedyktighet er nødvendig både for å styrke bedriftenes posisjon i det norske markedet, men også med tanke på nye markeder. Jeg mener sektoren i større grad enn før må tenke internasjonalt for å utnytte de muligheter som ligger på eksportmarkedet, noe som kan bidra positivt til økonomien i næringen. At verdien av eksport av landbruksvarer har økt med 80% siden 2010, og nå er på 10 milliarder kroner, er i så måte positivt. Og her må næringen tenke bredt, nytt og utradisjonelt. For når vi ser på dagens eksport av norske landbruksvarer, domineres den ikke av det vi forbinder med basis jordbruksvarer. Dagens eksport domineres av kosttilskudd, dyrefôr til fiskeindustrien, huder og skinn, drikkevarer som akkevitt og vann, sjokolade eller sojaprodukter som eksporteres etter videreforedling av importerte sojabønner. Slik videreforedling bidrar også til at bedriftene styrker sin økonomi ved å utnytte kapasitet og kompetanse. En rekke av landbruksproduktene vi eksporterer er helt eller delvis basert på importerte råvarer, fordi norsk landbruk og næringsmiddelindustri er en del av globale verdikjeder. Av varer vi tradisjonelt forbinder mer med norsk landbruk, kjenner mange Jarlsbergosten som et viktig eksportprodukt, men det finnes også et bredt spektrum av andre produkter på lista. En bedrift i Sigdal eksporterer knekkebrød til store deler av Europa. En bedrift i Skien eksporterer muffins og cookies til Europa og Asia. I 2017 ble det eksportert fôr til kjæledyr til en verdi av 180 millioner kroner, blant annet gjennom en tollfri eksportkvote vi har forhandlet fram med EU. Geno eksporterer avlsmateriale til en rekke land over hele verden. Yara er i dag verdens største produsent av mineralgjødsel med virksomheter i mer enn 50 land og salg til mer enn 150. President, for at eksporten skal kunne være aktuelt for virksomheter i landbruket, må de ha tilstrekkelig kapasitet, kompetanse og kapital og vilje til å jobbe langsiktig. Innovasjon Norge forvalter flere risikoavlastende virkemidler og virkemidler knyttet til rådgivning og produktutvikling, som skal fremme næringsutvikling og innovasjon i sektoren. Jeg mener at de samlede virkemidlene som vi har gjort tilgjengelig er et viktig bidrag til at landbrukets virksomheter skal kunne ruste seg for en eventuell eksport. Med kontorer i viktige internasjonale markeder og i alle landets regioner kan Innovasjon Norge bistå bedrifter med internasjonale ambisjoner. Denne regjeringen har satset på landbruksbasert næringsutvikling. Stortingsmelding om vekst og gründerskap innen landbruksbaserte næringer og påfølgende strategi for reiseliv, basert landbruk og reindriften sine ressurser, angir retning og ambisjoner for videreutvikling av området. Dette har vi også fulgt opp gjennom å øke bevilgningen til utviklingsprogrammet for landbruk og reindriftsbaserte vekst og verdiskapning. Innen lokalmatområdet har vi en svært positiv utvikling å vise til. Bedriftene vokser, blir mer profesjonelle og er flinke til å utnytte de konkurransefortrinnene som norsk landbruk har i merkevarebygging av sine produkter. Jeg er overbevist om at flere bedrifter innen lokalmat og drikke har potensial til å kunne eksportere sine varer til et internasjonalt marked. Norsk eksport møter også ofte tollsatser inn til andre land. I handelsforhandlinger søker vi å bedre markedsadgangen for produkter der vi har potensial for eksport. Vår eksport av kosttilskudd til EU skjer eksempelvis innenfor kvoter Norge har framforhandlet i handelsavtalene. I forkant av slike forhandlinger har departementet nær kontakt med næringen for å kartlegge eksportinteressen. Likedan kan det være sanitære og fytosanitære regelverket være en utfordring ved eksport til enkelte land. Norske myndigheter arbeider systematisk i handelsforhandlinger for at dette ikke skal bli en eksporthindring. Så er det ikke opp til meg som statsråd å peke på hvilke eksakte produkter som kan bli viktige eksportvarer. Men vi har flere gode eksempler på bedrifter som har lykkes delvis med hjelp av de virkemidlene vi har stilt til rådighet. Eksemplene viser både utvikling av nye produkter, også med tanke på eksport, og teknologiske innovasjoner av selve produksjonsprosessen. Moer Gård i Ås driver stort innen konsumeggproduksjon, samt kornproduksjon og skogsdrift.
i tillegg til antistoffproduksjon på høner. I samarbeid med en veterinær, en forsker av gården etablert bioteknologiselskapet Norwegian Antibodies AS, som framstiller antistoff fra eggeplomma til hønene. Selskapet opererer i et internasjonalt marked, der den enkelte leveransen er skreddersydd til bestillinger fra kunder, så vel i Kina som i USA. Norsk dyrehelse i verdensklasse, kompetanse og teknologi har vært viktige konkurransefortrinn. Satsingen viser at tradisjonell landbruksvirksomhet kombinert med forskningsdrevet aktivitet og ikke minst gode ideer kan gi grobunn til ny næringsvirksomhet som er etterspurt også i et internasjonalt marked. Tilbake til eksport av knekkebrød. Denne er blant annet et resultat av prosjektet Åpen innovasjon i norsk serialbransje fra 2012, som var ledet av Nofima og støttet av Fondet for forskningsavgift. Før prosjektet var det i praksis ikke produksjon av knekkebrød i industriell skala i Norge. Nå eksporterer vi for 135 millioner kroner til 19 land. Jeg vil også trekke frem at landbrukets verdikjede fra primærproduksjon og frem til sluttprodukter utgjør en verdifull plattform for utvikling av andre eksportrettede næringer. Jeg vil særlig fremheve utvikling av teknologi i tilknytning til landbruket. Bedrifter som Nofence, Soilsteam International og Seven Sense Group er bedrifter som har utviklet teknologi basert på norsk landbruk og norske forhold som nå får stor oppmerksomhet internasjonalt. President, representanten Skjelstad trekker frem lakseeksport som eksempel for andre næringer. Det er mye å lære av den suksessen også for landbruksnæringen. Samtidig er utgangspunktet og de naturlige forutsetningene for landbruket vidt forskjellig fra fiskerinæringen. Lønnsom eksport av landbruksvarer vil derfor måtte være forbeholdt produkter der vi har særlig kvalitetsfortrinn, eller der vi har kompetanse eller teknologi som gir produktene en merverdi. At vi har slike produkter, det er det ingen tvil om. Det viser eksemplene jeg allerede har trekket fram. At Norge har vunnet gull i verdensmesterskapet i ost to ganger, i 2016 med kraftkar og i 2018 med fanaost, at vi kan eksportere fenalår til Frankrike og øl til Tyskland, viser også tydelig at vi kan få fram produkter i verdensklasse. For at eksporten skal kunne være aktuelt for virksomheter, må vi være flinke til å finne de rette nisjene, og vi må være gode på innovasjon. Bedriften må også ha tilstrekkelig kapasitet, kompetanse og kapital, og vilje til å samarbeide og jobbe langsiktig, ofte over mange år, før eksporten vil kaste noe særlig av seg. Jeg har stor tro på at eksport av de rette landbruksproduktene vil kunne være et positivt og nødvendig bidrag for fremtidens landbruk i Norge, i en tid hvor verden blir stadig mindre, og der vi også må forvente økt konkurransetrykk på landbrukssektoren fra omverdenen. Neste taler, André Skjelstad. Skjelstad. President, jeg vil takke landbruks- og matministeren for innlegget. Jeg oppfatter at statsråden er positiv til at temaet tas opp, og at holdningene at det er potensielle for å øke den norske eksporten av jordbruksprodukt. Det mener jeg er bra. Det var et godt svar som jeg mener også statsråden kunne ha vært litt mer konkret. En landbruks- og matminister rår også betydelige virkemidler, president, og ikke minst dem som er framforhandlet det årlige jordbruksoppgjørene med næringen. Jeg forstår og er enig i at de tradisjonelle eksportsubsidiene som har vært en viktig del for deler av norsk landbruk forsvinner. Men jeg tror likevel at det er mulig å se på ordninger som samlet sett kan være gunstig også for produsentene som ønsker å se ut over Norges sine grenser. Jeg tror også at næringens innstilling og holdning kan påvirkes om man lykkes eller ikke. Og min oppfordring er derfor at spørsmålet om eksport løftes inn i drøftinger og samtaler som statsråden har med næringen, så at den kan bygge en felles forståelse om potensialet for norske jordbruksprodukt i en global sammenheng. Statsråden nevner kvalitetsprodukt som verdens beste ost, kraftkar, her er bra. Men sånn som jeg oppfatter er sånne produkter også et resultat av en kvalitetskjede, en dyrehelse og en velferd som er unik i en verdenssammenheng. Jeg er overbevist om at også sånne kvaliteter og systemer som er utviklet over generasjoner i Norge er noe som konsumene på et verdensmarked bokstavlig talt kan sette pris på. Norge har gjort store investeringer i kvalitetssystem når det gjelder jordbruksproduksjon. Her burde vi kunne nytte godt av i en global kontekst. I så måte er et godt eksempel med Geno. Og Geno eksport av avlsmateriale er et spennende eksempel som også statsråden nevner i sitt innlegg.
Det norske importvernet bør ligge fast. Vi bør forsøke å konkurrere på de arenaene der produktenes ulike kvalitetsaspekter utover pris vektlegges. Jeg tror det finnes et potensial i samspillet mellom reiseliv, kultur og salg av jordbruksprodukt fra Norge. Reiseliv er en viktig fremtidsnæring i Norge, og vi må forvente at de utenlandske besøkene som blir kjent med norsk kvalitetsmat, innimellom også ønsker å nytte sånne produkter i sine hjemland, og gjøre seg kjent med sine bekjentskapskretser. Kultur vil i så måte også være en inspirasjonskilde, både for norske produsenter, men også ikke minst for dem som da ønsker det fra utlandet. Jeg mener derfor at norske myndigheter og jordbruksprodusenter må tørre å tenke tanken present. Vi kan, og jeg tror vi kan, lykkes også internasjonalt. Det viser ikke minst det som vi har hatt av suksess innenfor sjømat, som jeg også har nevnt i interpellasjonen present, som har vist vei. Nå mener jeg at også den norske kvaliteten innenfor norsk jordbruksvarer er også mulighet. Derfor må vi også nå oppfordre til at også landbruket kaster hansken. Neste taler, statsråd Bård Hoksrud. Hoksrud. Takk for det, president. Jeg er veldig glad for at representanten løfter denne problemstillingen her, og jeg gleder meg også til å høre flere av komiteens medlemmer også kommentere hva man tenker rundt dette spørsmålet, fordi jeg ser definitivt at det er store muligheter, og det er norske bedrifter som gjør det bra, men det er også, og det er også fordi man da har en del av de har valgt å se i forhold til nisje og hva man skal produsere. Det er jo for eksempel interessant, president, å si at et forholdsvis lite, men spennende selskap og fremoverlent selskap som Rørosmeieriene, som også eksporterer ost til Singapore i god størrelse. Det viser også at det er muligheter og potensiale. Eller bedriften Tinn fra Sunnmøre, som også produserer fenalår og selger til Frankrike, og tar ca. 120-130 kroner for pakka med 60 gram fenalår, president. Det viser altså at det er muligheter hvis man finner de rette nisjene og gjør de rette tingene. Også har jeg lyst til å si at jeg vet at reisa for fenalår i Norge, den har ikke bare vært rett fram. Man har hatt selvfølgelig utfordringer, men med et langsiktig og møysommelig arbeid har vist at man har klart å få det til. Og som både jeg og representanten Skjelstad var innom, så er Geno også et eksempel på avl som selger i stort monn til å eksportere i stort monn, på grunn av de gode kvalitetene vi har på norsk storfe, president. Og det viser oss at det er kjempepotensialer og muligheter. Så det er ikke tvil om at hvis man vil og hvis man ønsker det nok, så klarer man virkelig å få det til. Og i 2005 så ble det også laget en strategi, og den har også følt opp av Innovasjon Norge for å se på markedet hvor det kan være rom og muligheter for mer eksport av norske landbruksprodukter, president. Så det er muligheter der, og det er også, vi har også Innovasjon Norge-apparatet som det er muligheter å få hjelp til, både hvis man tenker og ønsker å se på mulighetene for å eksportere, president. Neste uke så er også IGV, eller Grüne Woche, som de alle her vet, er jo en stor i forhold til hvor vi er å profilere norsk landbruk og norsk mat, som er viktig og som er veldig bra, og som gir muligheter og er en del av satsingen som vi har satset på i mange år, og som er viktig også i forhold til norsk landbruk og norske matprodukter. Så dette er spennende, så jeg gleder meg til å høre videre debatten, president, og får jo muligheten til å komme tilbake en gang til. Takk. Neste taler, Terje Aasland. Aasland. Takk for det, president.
Denne debatten handler jo ikke først og fremst om nisjeprodukter eller enkelte små nisjeprodusenter rundt omkring i landet som har finnet et fantastisk produkt som det går an å tilby et større marked enn det norske markedet. Det handler heller ikke om vår evne til å handle med resten av verden, men det handler jo om selve innretningen på norsk matproduksjon. Det er jo det interpellanten tar opp, og som glatt landbruksministeren overser, og det synes jeg er egentlig ganske urovekkende. Fordi interpellanten tar opp i sin interpellasjon, president, følgende, overproduksjon på en rekke områder som gjør at eksport skal være en naturlig del av løsningen. Det er utgangspunktet for interpellasjonen. Det svarer jo ikke landbruksministeren på. Han velger jo glatt å overse det. Men jeg antar at med den partibakgrunnen statsråden har, så er han for storstilt eksport av matproduksjon, eller norsk matvareproduksjon, så lenge den er i Norge. Men det vil også være kanskje første skrittet på at den evnen vi har til å produsere mat flyttes ut av landet. Ikke bare produktene, men hele produksjonsapparatet, fordi det er det som er faren, president. Og det er det ikke landbruksministeren med en setning toucher. Og det synes jeg er krevende i en sånn type debatt, at han ikke er innom det temaet overhovedet. Hva skjer i forhold til hjemmemarkedet? Hva skjer i forhold til tollvernet? Importvernet som Skjelstad sier skal opprettholdes, går det an å opprettholde det hvis vi skal anrette oss i matproduksjonen på en sånn måte at vi legger til rette for økt grad av eksport? Jeg bare spør landbruksministeren, han burde ha et tydelig svar nå. Kan vi da innenfor det systemet nå sørge for det? Kan vi opprettholde vår evne til å foreta markedsregulering? Sørge for at bonden har en fornuftig pris igjen på produktet, også for de grenene som ikke går ut av landet? Sånne svar har han altså ikke gitt. Forstår han noe sammenhengen mellom støtteordninger som blir gitt over statsbudsjettet og det som eventuelt rigges for eksport? Ja, det er jo den type svar han må komme på. Og er det også sånn at det er liksom en økende grad av import som fôrinnsatser og så videre som skal legges til grunn for økt eksport igjen? Er det fornuftig bruk i forhold til norske ressurser som er tilgjengelige innenfor et klimaperspektiv for eksempel? Han unngår å svare på det, president. Jeg synes han burde komme til Stortinget, så lenge han liksom har utgangspunktet positivt til eksport, så burde han ta opp noen av de konkrete problemstillingene som ligger ved det. Og det velger han altså ikke å gjøre. Vil det være mulig å opprettholde matproduksjon over hele landet? Vil det være mulig å opprettholde sterkt importvern? Videreføre den matmodellen som i utgangspunktet har tjent Norge godt, og som gjør at vi har trygg mat, god mat, og at vi produserer mat over hele landet, også på de mer marginale områdene, og gir Norge en tilleggskvalitet, ikke minst i forhold til opplevelse, kulturlandskap, reiseliv og så videre. Velger å unngå å komme inn på de temaene overhodet, president. Jeg synes det er litt merkelig. Vil resten av verden akseptere at Norge opprettholder importbarrierer, men samtidig som vi legger til rette for eksport selv? Nei, president, jeg tror det viktigste vi kan gjøre, det er selvfølgelig å opprettholde den norske matmodellen, sikre et sterkt importvern, fortsatt, sikre at vi bruker våre egne naturressurser, først og fremst å produsere mat, at vi har markedsreguleringer og reguleringer som sikrer at de som legger ned arbeidsinnsatsen sin i matproduksjonen faktisk får noe igjen for det, sånn at vi ikke på en måte rykker opp hele den norske matmodellen med tanken på at det kan være for fristende å eksportere. Vi er for eksport av nisjeprodukter. Vi er for eksport av noe kvalitetsprodukter. Men vi er ikke for å imøtekomme interpellanten om at den legger til rette for at norsk matproduksjon skal baseres og knyttes mot eksport, fordi det vil rive opp noe av den matmodellen som jeg tror vi er helt avhengig av tiden fremover, president. Neste taler, Geir Pollestad. Pollestad. President, jeg ønsker å takke interpellanten for å gi oss mulighet til å diskutere landbrukspolitikk. Det er viktig. Men et spørsmål som mangler er, hvorfor har vi et norsk landbruk? Hva er landbrukspolitikken sitt mål? Jo, det er jo å sørge for mat til den norske befolkningen. Ren og trygg mat til å opprettholde forsyningssikkerheten til den norske befolkningen. Så er det rett som representanten Aasland sier. Utgangspunktet for interpellasjonen er jo ikke nisjeproduksjon og eksport av nisjeprodukt, som statsråden bruker hele taletiden på å snakke om. Nei, det at sau skal bli det samme som norsk laks. Vi eksporterer
1 million tonn norsk laks per år. Og det er det interpellanten tar opp. Og det tror jeg vil være en svært farlig vei å begi seg inn på. Det er jo sånn at når formålet er å produsere mat til egen befolkning, trygg, kortreist mat, ja, så er det en vilje til å betale for det. Og produksjonen av sauekjøtt baserer seg på 25% markedsinntekter, 75% tilskudd. Det er et dårlig utgangspunkt for lønnsom eksport, president. Så har vi den type eksport som vi gjør av hensyn til det norske markedet. For eksempel Jarlsberg-eksporten blir ikke eksportert for at vi skal bli veldig rike på det, men fordi at norsk landbruk blir mer lønnsomt om en greie å opprettholde markedsbalanse. President, så er jo norske bønder velsignet med innbyggere i sitt eget land som har god betalingsvillighet, som er opptatt av kvalitet. Det mener jeg skal være hovedsatsingsområdet å levere den maten som de etterspør. Og jeg er med på alle forslag som bidrar til å øke norskandelen i norske kjøleskap og norske handlevogner. President, dette vil jo også påvirke den norske posisjonen i frihandelsavtaler, fordi at dette handler jo ikke om å utnytte det handlingsrommet som vi har i dagens avtaler. Dette betyr jo, hvis en skal gå inn på Venstre sin vei, at Norge skal ha offensive eksportinteresser på landbruk. Hva vil være kravet da? Jo, det vil jo selvsagt være med de vi forhandler på, at de skal få kvoter og eksportrettigheter inn i Norge. Jeg tror, president, at det er noe som ikke tjener norsk landbruk. Så ble det fremhevet fenalåret. Og da har jeg lyst til å spørre, ja, hva har representanten Kjelstad tenkt å gjøre med resten av dyret? Og det er tross alt en eksport som i dag er veldig bra, men den har låge volym. Så er det noen områder vi har lykkes på. Eksport av avlsmaterialer. Kjempebra. Vi er bedre, og det ligger bedre til rette for å eksportere sperm fra Norge enn å eksportere biff fra Norge, president. Men jeg skal gi representanten Kjelstad en glitrende mulighet. Fordi at i Norge så har norsk landbruk en lønnsom eksportnæring. Som er miljøvennlige, som er subsidiefri, og som tar en rundt en halv milliard kroner i året i eksportinntekter. Den norske pelsdyrnæringen en sånn næring. Hva er da representanten Kjelstad sitt svar? Den næringen må forbys. Produktet skal ikke forbys, men det produktet skal ikke produseres i Norge. Vi ønsker å flytte produksjonen til land med dårligere standard innenfor dyrevelferd. Det er representanten Kjelstad sitt svar på dette. President, det blir også pekt på, når det blir pekt på spesialvarer, så er det viktig å være klar over at vi eksporterer tross alt mer hundemat enn eksklusive produkt fra norsk landbruk. Det er et krevende marked å gå inn i. Og det må ikke ta, som jeg tror representanten Kjelstad ønsker, fokus vekk for det grunnleggende problemet med landbrukspolitikken. Nemlig at denne regjeringen har ført, og dette flertallet har ført en politikk som har gitt norsk landbruk overproduksjon, som nå truer lønnsomheten i landbruket. Det er hovedutfordringen fremover. Og så blir det pekt på kraftkar og andre norske spesialprodukter. Ja, det ville ikke ha vært mulig. Det ville ikke ha vært noen kraftkar om vi hadde hatt FRP sin landbrukspolitikk i Norge. For det er helt avhengig av at vi har velfungerende markedsordninger og et samvirke i bånd for deres produksjon. Så mitt råd til representanten Kjelstad er godt forsøk, men norsk landbruk skal leve av forsyne den norske befolkningen. Eksport er et supplement. Neste taler, Per Olaf Lundteigen. Lundteigen. President, jeg vil takke for interpellasjonen. Det vi gjør hjemme, det har avgjørende betydning for hvordan våre produkter blir mottatt ute. Med støtte av Landbruksdepartementet så har Norge en årrekke deltatt på landbruks- og matmessa Grüne Woche i Berlin. Det har vært en stor suksess. Det har skapt begeistring, både nasjonalt og internasjonalt. Og dette er en flott presentasjon av det som president skulle vært
Jeg understreker skulle vært hovedlinja i norsk jordbruksmatproduksjon, ikke bare en nisje, for nisje betyr bikkjehus, president. Vi skal ha noe større enn bikkjehus. Fordi at det som blir presentert på Grüne Woche, det er kjennetegnet ved produkter som er basert, som gir trygg mat, naturlig mat, økologisk forsvarlig mat, kvalitetsmat til en forsvarlig pris. Det gir grunnlag for attraktivt kulturlandskap. Det skal gi en rettferdig inntekt for matprodusentene. Og det skal gi grunnlag for kreativitet blant fagutdannede ungdommer, enten det er agronomer, næringsmiddelfagarbeidere, eller kokker eller servitører. Grüne Woche viser at det viktigste er kvalitet og økologisk forsvarlig produksjonsmåte som gir begeistring og framtidshåp, ikke volumtenkning med størst mulig og billigst mulig. Det nevnes ikke på Grüne Woche, president. Norge har som følge av at vi har et nasjonalt regulert marked av jordbruksmat svært gode, og det betyr S, president. S er bedre enn M som karakter. Svært gode forutsetninger for å utvikle disse kvalitetene i jordbruksmaten. Sånn er det ikke i Danmark og Sverige. Vi har en utrolig fortrinn. Viktige internasjonale forbrukertrender ønsker denne kvaliteten på maten. Mest mulig fri for kjemisk tilsetningsstoffer i produksjon og foredling, for dermed å få en sunn bakteriesammensetning i menneskets tarm. For det er der det ender, president. Det blir bedre og bedre vitenskapelig dokumentert sammenheng mellom bakteriesammensetningen i tarmen, vår indre jord, og sykdommer som følge av en tarm i ubalanse. Dette er et vitenskapsarbeid som må få økt stimulans fra Stortinget framover, president, og jeg håper at statsråden hører det jeg sier. Bekjempelse av antibiotikaresistente bakterier er viktigst blant mange kjemiske stoffer som påvirker bakteriesammensetningen, og som gir en antimikrobiell økoskygge, som altså gir resistens, funksjonsforstyrrelser og endringer i bakterieflorasammensetningen, som er vesentlig for vår helse. President, både narasin og monensin er patentgodkjente antibiotika. Det må snart statsråden innrømme. De brukes internasjonalt i maten til henholdsvis kylling og kalkun, men dette er altså antibiotika som regjeringen ikke vil forby som fôrtilsetning i Norge, på tross av at norsk lov sier at antibiotika er forbudt som profylaktisk bruk, president. Likevel så har Norge på tross av dagens regjering på enestående vis fått vekk narasin i kyllingmaten. Fra 12.409 kilo antibiotika i 2014 til 92 kilo i 2017. Hvilken suksess! Og dette er jeg veldig stolt av, og det har vakt stor internasjonal oppmerksomhet, og våre fagfolk reiser nå ut og forteller hvordan den har gjort det. Nå står monensin for kalkun på tur, president. Det ble brukt 875 kilo i 2017. Den skal vekk. Når vaksine er nå snart på plass, da skal det her gå bra. Dette er helt parallelt til det som har skjedd med laks. Laks er nå nærmest fri for antibiotika, og derfor har jo norsk laks fått den fantastiske stillingen internasjonalt. President, nå må vi få de nødvendige tiltakene for norsk kvalitetsjordbruksmat. Vi må få en merking, sånn som i Schweiz, at det står på kjøtt og melka om det blir brukt antibiotika ved fôringa. Det er et minstekrav som forbrukeren trenger, president. Her ligger mulighetene, men det vil koste noen kroner, president. Neste taler, interpellant. André N. Skjelstad. Skjelstad. President, sånne type debatter begynner jo
Altså, jeg trodde egentlig at jeg skulle bli litt oppglødd da, men allikevel da, så klarer representanten Pollestad og Åsland å se stort sett på problemområdene, og ikke minst å dyrke seg ned i det. Ja, la oss bare ta noen ord rundt det. For det er jo ikke kommet fra at den overproduksjonen kommer, at den norske bonden har blitt mye dyktigere. Jeg tror ikke at hverken Åsland eller Pollestad ønsker at de skal bli, ikke være så dyktige som de er med. For det er jo det det handler om. Altså, de har klart å produsere så mye. Men så blir jeg oppglødd av siste innlegget til representanten Per-Olaf Lundteigen, som er faglig sterkt som bestandig. Ikke bestandig at vi er enige i representanten Lundteigen, men i dag så synes jeg at den siste delen av det, det er jo nettopp det det handler om. Kvalitet. Kvalitet i produktene. Og jeg er også stolt over at det norske landbruket har både sporbarhet, dokumentasjon, historie i veldig lang tid. Som også, ikke minst den norske landbruksforvaltningen, har gjort at det har vært mulighet til. Og nettopp det gjør nettopp den muligheten til å se utom landets grenser. Jeg ser ikke de signalene som representanten Pollestad og Åsland, at dette vil kunne være med å svekke det norske importvernet. Nei, ethvert land har og må ha sin basisproduksjon i hevd uansett. Det er mitt ståsted på der, og det var jeg også tydelig på i sted. Men jeg tror at vi er nødt til å se hva er våre fortrinn. Og fortrinnene er, som representanten Lundteigen var veldig god på å vise det til. Det er kvaliteten. Kvaliteten gjennom både sporbarhet, dokumentasjon og det som vi har der. Og det betyr mer og mer i verden. Altså, vi vet at i Sørøst-Asia så er de svært opptatt over kvalitet. Og dette betyr ikke at vi skal dumpe noen produkt. Det betyr at produktene da må kunne leveres til det prisnivået som ligger i Norge. Og da må vi gjerne ha merking, som representanten Lundteigen peker på. Det er ikke jeg uenig til. Det synes jeg hadde vært for å fremheve de norske landbruksvarene på en enda bedre måte. Her er kvalitet gjennom alt. Vi har sporbarhet, dokumentasjon. Ja, la oss komme i gang, landbruksminister. Neste taler, statsråd Bård Hoksrud. Hoksrud. Ja, president, det ble ikke helt den debatten jeg hadde tenkt, for å si det sånn. Det er jo ikke tvil om at som landbruks- og matminister og regjeringen er man opptatt av å sikre at vi skal ha et landbruk i hele landet. Vi er opptatt av at vi skal sikre at vi får produsert mat til norske befolkningen, president. Men dette handler jo om å se andre muligheter, å se noen nye muligheter. Og så opplever jeg en Åsland og en Pollestad, president, som bare er opptatt av å rive alt ned. Og jeg er i hvert fall glad at ikke jeg er en gründer som skulle sitte i denne salen og høre på denne debatten her, som ønsker å se muligheter, som ønsker å drive matproduksjon i dette landet her, og faktisk se muligheter til å kunne eksportere det. For hvis jeg hadde sittet på galleriet og hørt på denne debatten, president, så tror jeg at de hadde gått fra å være store optimister og tro på produktene sine, til å gå hjem igjen og tenke at dette skal ikke jeg drive med, president. Jeg synes det er trist at man velger en sånn inngang på denne viktige debatten. Jeg synes at man i stedet for å kritisere at det har blitt altså overproduksjon, fordi noen er flinke, for TN70-purka for eksempel, har bidratt til at man produserer mer enn man gjorde før. Man er altså flinke. Og så var det altså sånn at under de rødgrønne så klarte man også ikke å få balansen av i alt sau og lam, president. Da var det underskudd. Ja, så er det altså sånn at når man legger til rette og kommer med noen virkemidler, så er det altså ambisiøse, fremoverlete bønder der ute, som ser mulighetsrommet og ser muligheten for å kunne øke produksjon. Og så er det dessverre sånn da at det blir noen utfordringer fordi at det går litt for fort, og så må man jobbe for å komme i balanse igjen, president. Men det jeg tror det er mulig, og så synes jeg det er bra at vi har en interpellant som ønsker å se mulighetsrommet, ønsker å utfordre på å ta de mulighetene. Og jeg møter i hvert fall bønder der ute som er positive, som ønsker å kunne se muligheten, og som ønsker å være fremoverlente.
Og så nevnte jeg noen gode eksempler på noen som altså har gjort det, og har klart å få det til. Og så håper jeg at de også kan være gode, gode medhjelpere for andre som ønsker å se muligheten til å komme ut i verden og selge det som Per Olaf Lundteigen var opptatt av, president. Nemlig de trygge, gode, norske landbruksproduktene som folk er villige til å betale faktisk ekstra for. Fordi vi har den kvaliteten som det vi har. Og derfor så synes jeg det er trist at det ble en sånn debatt, president. At ikke det heller ble en debatt hvor man så på mulighetsrommet og tar mulighetsrommet. Jeg ønsker å i hvert fall være en statsråd som er selvfølgelig opptatt av å følge opp det regjeringens politikk er, som er klar og tydelig. Vi ønsker å ha et landbruk i hele landet, vi skal satse på landbruket. Og det er altså sånn at det er færre landbruk som blir nedlagt under denne regjeringen enn det var under den forrige regjeringen. Det viser også at det er en optimisme som er mye større der ute. Og det er investeringsvilje. Og det viser vel også at det er folk som ønsker å satse og har tro på at med, og ser at med denne regjeringen så går det faktisk an å drive landbrukspolitikk i dette landet her. Det var litt verre før denne regjeringen overtok, president, fordi nå er investeringsviljen mye større. Da er debatten i sak 3 avsluttet, og vi kan ringe til votering.
er klar til votering. Sak 1 er ferdigbehandla. Sak 2. Innstilling fra utenriks- og forsvarskomiteen om eksport av forsvarsmateriell fra Norge i 2017. Eksportkontroll og internasjonalt ikke-spredningssamarbeid. Til denne saken er sett frem i alt 12 forslag. Det er forslag nummer 1 og 2 for Liv Signe Navarsete på vegne av Senterpartiet, SV og KrF. Forslag nummer 3-9 fra Audun Lysbakken på vegne av SV. Forslagene 10-12 fra Bjørnar Moxnes på vegne av Rødt. Forslagene 10-12 fra Rødt er innlevert etter fristen i forretningsorden paragraf 40 første ledd, og vil derfor ikke vedta tatt opp til votering. Forslagene 3-9 på vegne av SV opptekne. Miljøpartiet og Rødt har varslet støtte til forslaget. De som stemmer før forslaget bruker forknapp på sitt. De som stemmer mot bruker motknapp og reiser. Da røystes. Røystingen er avsluttet. Før stemte 8, mot 92. Dermed forslaget forkastet. Forslag nummer 1 og 2 på vegne av Senterpartiet, SV og KrF er opptekne. Miljøpartiet og Rødt har varslet støtte til forslaget. De som stemmer før forslaget bruker forknapp på sitt. De som stemmer imot bruker motknapp på reiser. Da røystes. Røystingen er avsluttet. Før stemte 24, mot 76. Dermed forslaget forkastet. Innstillingen refereres. Melding til Stortinget 19-2017-2018 om eksport av forsvarsmateriell fra Norge i 2017, eksportkontroll og internasjonal ikke-spredningssamarbeid ble lagt ved møteboka. De som stemmer seg imot, bør reise seg. En stemme vet ikke. Sak 3 var interpellasjon. Sak 4 er referat. Referatet er omdelt på representantenes plasser og publisert i salappen. Presidenten leste ifra bare nummer og forslag til vedtak. 143 foreslås vedlagt protokollen. 144 foreslås sendt justiskomiteen unntatt B, som foreslås sendt justiskomiteen, som forelegger sitt utkast til innstilling for utenriks- og forsvarskomiteen til uttalelse før innstillingsavgis. 145 foreslås sendt kommunal- og forvaltningskomiteen. 146 foreslås sendt utdannings- og forskningskomiteen. 147 og 148 foreslås sendt utenriks- og forsvarskomiteen. Det vet jeg ikke. Dermed er dagens kart ferdigbehandlet. Forlanger noen ord for møtet hevet? Møtet hevet.